searching for a longer day. People feeling like the light has just come. Der, passive fra Browning på Kristi er kilt tilbake med Telefon, nå kan svares med en gang her. Og Norvis, de leter etter playsene her. Der kommer to første mål her, fast legget ut. Fast der, supporten går ned til sånn, der kommer det gitt. Og for nylig stønn der, fra Stabby Boy. Fort, Her er Yuta, overextender, og har ikke flash der på Adsen. Og der kommer Dabber tilbake, Monkey med Kasik. Og Kille går over her til Smurfe og Yuta. Vi sitter og venter så mye der vi kommer ut fra den midlen her. Og spiden tilbake, men det fort å vende opp. Der har hjulpet til egentlig kan bruke den til å komme seg inn der. Flasher der da. Tidlig fra Smurfe. Der kommer vi tilbake under dørte. Smurfe senere hjemme tilbake. Men blir lockt opp der av Saien Arturian. Under dørte healer der da Smurfe. Få stønnet tilbake. Tydelig spilt der av Smurfe i top lane. Og får killet tilbake i hjemme to. Bra spill. Ja. Ikke på de fleste personene. Men Gragas blir ikke useless. Selv om han bare... Her ser vi oss den ultimate break her, og Yusa da blir targetet, og fastlegget også mye, derfor skal bryte fra Nordvind opp den, fortsetter romanansen sin, passer vinner Krist der, men Nordvind, da er de som vinner på inn. Et smurfe koser seg topp, helt inn, og kan, hvis han er mili mot Stein, så har vi gank her da, og ultimate der fra smurfe, så fint plassert her, under tørre seg, flasher der, dobbelt støv, går støv tilbake på smurfe der, jeg tror det er en kill, så vidt ikke tørre det går der, og det betyr at smurfe er død her, Charlie på Roman da, for killet, Man finner dobbelt stønn her i på botten, fastlegget, og Yusa er på disengage, duty nå, der kommer stønnen tilbake, ultimate der, og de finner tilbake på Chris, damage inn der, passiv også, og det er en nydelig stønn der fra fastlegget inn på ADC-en, men der kommer killet tilbake, og fastlegget litt for dypt der, har ikke flash på bra, men der kommer eksekuten, og Stabby Boy klokker med, se på max rage også, men Yusa, og killet tilbake, Monk ender om å dø der, og Smoke klokker om det, killet tilbake, Smurfer chasen inn der, finner bra, men nå da med Kimera med god positioning her, og der kommer damage, jeg tror det var mot disengage nå, men Kimera og Resolve. Nydelig 3-0-1 der, Chris er på flanken der, får inn 1 kill, 2 kills, går over double kill til ADC-en her til Norevin Kimera, på disengage der på plass med flere meter med 4 nå da, men Drake går over her til Monkey og Norevin. Disengage nå da, Arturias har positioningen med en K6 der, Monkey, der blir truffet av støden, og Kimera med snipen der, ser etter tørt tilbake nå da, men jeg tror det er en død K6, USA på krokill der på. Begge lagene som møter hverandre, Stabby Boy med flank er tilgjengelig, men se på positioningen da, Norevin er først på ballen her, de har positioningen, og Aprio nå mot Dragen, Stabby Boy, der finner to medlemmer, det er midlet, og det er jungling support, det er nydelig gang tilbake fra Norevin, Stabby Boy, pass på det der, det er game winning, se på Stabby Boy, sop på vaksinen her, han blir chaset ned av Stabby Boy og Chris, double kill til Chris her. Har ikke flash tilgjengelig på denne siden. Det er mye damage, men Monkey er der kommer kul. Åh, ultimate er fra Smurfe, men Stipe er fra Stabby Boy på nytt. Gullungen er til Moravind. Og se om vi liker han som support på det du snakket om, Leon og Pink. Selvfølgelig nå, så er det en game hvor Moravind. Vi har kontroll, vi pusher ned nå. Nei, nå til å hilse på Storebrød. Den finner ultimate der, og Yusa der, nydelig ultimate tilbake også fra Charlie, men treffer den, og blir dodge ut der, men Stabby Boy på nytt der, finner disengages der overalt. Møte her da, fra Saien, Arturias her, finner engage, men der er Stabby Boy tilbake inn på backline der, men ultimate der fra Smurfe gjør at alle sammen må komme seg vekk der, Monkey finner første kill i løpet av fight der, nydelig slett fra Stabby Boy, finner flere medlemmer, Kjøtan og Krise inn på backline der, Monkey sammen resten av teamen, nydelig stemmer fra Kimera, prøver å disengage, men det er noe. Første kill i løpet av feien der, nydelig slett fra Stabby Boy, finner flere medlemmer, Kjøtan og Krise inn på backline der, Monkey sammen resten av teamen, nydelig stemmer fra Kimera, prøver å disengage, men det er Norevin som finner ut på fight der, og se på damage der, fortsetter å chase, dobbelt kill til Krise her, og Kimera i pitten, snipen! Og
Det betyr nå at Norvind vinner enda fight der rundt dragen. Der har 4000 over 3000 oppe. Du må komme deg en nylig ulve fra Stabi. Nei, Ulsmurfen der finner ikke helt tilbake inn der. Og det stønn inn. Stabi-folk har funnet et nytt medlem. En fastlegger, neste medlem. Shutdown, Kills går ned der. Og Norvind, de finner Engages med Smurfe. Og Stabi-folk. Du sa at du så ikke mer av, men det den tinkoren her. Vet ikke hvem som har plassert den. Men fantastisk tinkoren som gjør også at vi så der. Vi kan slutte av forsyning og... Monkey, monkey, monkey! Vi catchet ut der! Result finner kill tilbake. Første målet, og det betyr også at damage går videre inn der. Svær ultimate der fra Shaolin. Og se på fastlegge der. Første målet, Stabi Poik inn på chase der. Men nå har de funnet flanket tilbake. Og du løper ikke inn igjen, sa ja. Det vet vi fra League of Legends 101. Alle, ja, men se hvor vi solgte på dette nå. Det her blir... De har mye å håpe. Og kan se på Gates her da. Finner en Q inn der videre. Artorias da med frontline. Der ultimate til Shaolin truffet tilbake. Disable ultimate inn der. Sok nydelig svær ultimate fra Smurfe. Finner jungleren der til Usover. Og chasen damage videre inn der. Svær ultimate fra Stabenberg også ser nå etter Gage inn her. Artoria på Disengage inn him. Er første mål her for Norvind på Disengage fra Chimera! Finner muligheten nå da det er. Muligheten er for Bishop. Chaser Smurfe første mål her. Brown passive inn på Gragasen. Et kill går over. Men det to inn i bestedet der. Flash her fra Artoria også. Og Charlene må flashe tilbake. Ultimate tilgjengelig snart her fra Artoria. Sitter og venter. Må flashe tilbake. Ultimate tilgjengelig snart her fra Artoria. Sitter og venter på den. Og... Der kommer den, som vi sa, Shaolin, første mål her. Dere skal se Henrik Gage og Resolve her. Se på Chris her, inn på backsiden. Prøver å flanke, prøver å finne fighten her. Har passing på seg, legendary er Chris her, som redder Norvind-laget. Og Resolve her, vet ikke helt han skal, men backs også fra Yusa. Og dette er muligheten her til Norvind, så tidlig inn der. Og Tørte skal til å gå ned, første mål her, men under Tørte så det veldig skummelt å fighte her. Der kommer Baron, og der er Cyan, fire mann in-gage her, inn på backsiden, finner det. Men gigantisk skummelt tilbake fra Shaolin. På Seraph inn og finner turn her tilbake. Yusa på backline har fortsatt damage. Men Chris, Stabipoik og Monty Resolve må prøve å holde dette gående. Stabipoik her treffer nesten en engage her. Finner fastleggen med noe damage her. Shaolin fortsetter nå da. Fastleggen må reset der. Og det bare Yusa som kan defende litt grann til her. Stabipoik leter etter engage. Nå da er Leona. Og passive tilbake der. Passive tilbake. Og det Stabipoik. Finner killen tilbake. Yusa døra. Ace. GG og Nore. Shaolin der, pusher inn, og der kommer teleporten inn fra midlaneren, og det topplane også, Kenny kommer inn der, og der kommer Genshin Norvind, first blood over til Yusa her, og Chris inn på backline, litt grann for dypt her, et kill, to kills går over her, tilbake til Resolve her, Monkey blir chasen, det her videre, og det killsen, Monkey skal også stille dø her, og tre kills over til Resolve der, de bør vite at Sof, ja. Se, fortsetter en Genshin, la Sof finner, og det Shaolin, som er der, snipen, og det Jin, Smurfe prøver å overleve med Chimera der. Et kill går over. Smurfe spiller dette fint. Han får et kill tilbake i backfall. Det tror du kommer til å dø der også. Og Norvind der. Katastrofe når fem medlemmer redder opp og dør der. Det fem kills over. Og Stabi på en gang. Vi får den der, men vi får gått inn. Det er ikke med hooken også. Fastlegget treffer Chris her med positioningen til Norvind der. Det en support dø her. Stabi på en gang. Må gi livet sitt tidlig. Drake går over her. Shaolin med positioningen der. Ultimate der fra Shaolin. Treffer et kill der. Men damage videre. Chimera med ultimate tilgjengelig på Syndra også. Nei, ikke noe da. Men damage til Shaolin. Vanter 10 alene. Han får faktisk holde seg fra etter den ser ut til. Gitt opp. Da finner ulten med det Smurfe. Akkurat når vi snakker om det, Chimera. Ute flasher seg på Syndra. Damage som prøver å dikke ned der er i livet. Men... Utsurfen er på Kenem. Flashback er ikke begge. Utsurfen med Sof da. Nyre positioning her for begge. Doppelen er Smurfe. Spiller dette veldig bra. I toppen holder Sagone og Arturo. Og jeg tror du må være litt forsiktig i hvert fall. Men Smurfe, nye damage. Fra denne Kenem der. Og Kenem. Og Gangkost der i midten. Som du snakket med Smurfe. Får evetone i toppen der. Har utspøtt her da, tilgjengelig på Kenneth, får stønn inn der på Artorias, men under tørte Monkey flasher under der for å få kill tilbake på Artorias, får Evedo tilbake, alt for bad spilt der av Monkey, flasher under. Det er rett og slett. Og det der, det skal vi ikke se, så Monkey her har et litt uheldig game nå på midt der, men må nesten gjøre, se på dette her da, Snabifoik vinner ikke mer av stønn inn der, flasher gilt der fra Svorten i Norvind, og der kommer utspøttet fra Sopre og tørte tilbake. Massiv stønn der fra Chimera, diskert seg med Chris, slukker opp killen der, og Norvind. Artorias da, ser etter en gilt inn mot Smurfe, mye damage fra den topplinjen der, flasher under, tørre til å ha lyst til å se den chasen, siste attack der, Smurfe turn, tilbake for raffle kill der, men Artorias med flasher, får kill, så lemmer i våpen, Norvind også, Norvind, så får kill, Norvind, så får kill,
feltet allerede. Se på stedet i midten der. Dancing Gates er fra fastlegget. Og så har vi en jævlig konsumtion i midten. En dropp i å døde. Ikke så mye å gjøre når Chimera finnes støtt. Spurf 15 her, Sami Poink, første mål her. Men der kommer tilbake Spurf inn her, blir låt ned av Artorias. Perfekt på siste gang, den topplinjen her til Luis Håberg. Spurf inn på backlinen, får slett inn der! Og finner Hughes som han er død i starten av fighten her. Se på backlinen! Og dette et annet Luis Håberg, double kill til Hughes i fight. På botlinen her og prøve å oppløse. Og se hva de kan gjøre med denne basen her, som Nordvits i siste håp her. Se på Spurf, finner nesten Chimera. Det der Gelsen inn der, nydelig sted tilbake fra Chimera. Og det nesten Gelsen. Og Sofa her er første mål her. De har lyst til å få støtt tilbake. Ultimate her fra Chimera. Finner Spurfen med damage her. Tok lengelig på Leonan, men har aftershock lengelig her. Fantastisk. Stønner fra Chimera. Engage her sammen med Artorias. Og Sofa inn på backline under tørret her. Og der bommer Orianna Nurtin. Og Krista er inn på backline. Finner et kill her. Og det Sofa død. Dodger unna av Jin. Dobbelt 2-1 der. Og Ruten skal ikke til å gå gjennom. Hook der også fra fastlegged. Men Krista her er ganske rask her. Åpenslegged. Men Chris her er ganske rask her, overlever. Og fastlegger, der kommer Kili inn der fra Jusa, ser etter den. Og det betyr også at Munch her blir catchet ut med huken. Og Resolve her fortsetter bare å deale damage. Ikke noe ultimate lenger fra Smurfe. Damagen, autotacker, dobbelt kill der til Artorias. Og basen skal lage det her når de tar game 2 av serien, ser det ut til. Ikke helt over enda, men tror ikke det er smitt skal gjøres Chimera med skjoldet der, overlever Nexusen er første mål der, se på Yusa på backline der, hooken tilbake, skjøtte han da, og det kill tilbake, Chimera plukker opp enda et, men Nexusen skal til. Og litt interessant fatning, vi ser også veldig ofte at man bare går Raptors, så tar man Plugs, så tar man Rødden, så kan Rødden bare lenger. Men ja, han legger det på noe. Så ser vi igjen da, at det Hva det fra Snabi Boy? Finner Shaolin, og det nydelig Chimera nå, targetet, der kommer Shaolin. First shot over til Nordvind her i starten av game E3. Har tatt av stor kontroll på bot. Oi, se på den T-siden bot da. Holy shit. Blind side up ikke her, akkurat feia opp helt enda. Bare level 5. Der stjeler den fra Monkey med Mike. Han har fått toppler. Burpen nå veldig skummelt. En engage der fra Artorias til i en rotation. Men se på catchen tilbake her. Chimera uten flash. Og ultimate tilgjengelig på Shaolin. Kommer akkurat opp der. Og det betyr at dette en død Chimera i midlane. Nydelig spilt ultimate tilbake her. Og Shaolin plukker opp det killet her. To kills over til midlane. Første mål her. Der kommer Sofim. De har lyst til å se etter dette her, og fastlegget har ikke level 6 helt enda da. Og Krista dodger ut på Q-en her, men der Chimera også. Double stun her fra denne midlinjen her. Stavi Poik prøver å diskete med fastlegget, med en svær nydelig ulpe der. Og det Shaolin, plukker av første kill her tilbake. Diven går helt feil her, og det Nordvind som snur det og tar alt tilbake. Og Smurfgutten plukker. Da må vi nesten begynne å klage litt på den jungleren her. Så som du sa, han har 2300 gull i inventoryen sin, og det langt over halvparten av gullene totalt. Og det går ikke, altså. Se på topplane. Artorias nå blir bare one-shotet her av Smurfe og Monkey i topplane. Og Nordvind her fortsetter ledelsen sin overalt her. Og play til å steppe opp her. Må se til mid-roman. Hva skjer her da? Shaolin setter litt langt opp der. Artorias inn på mid-lane-roman her. Ha flash lenger på Rihanna da. Kan se til tørt tilbake her. Og der altså Monkey stun treffer så vidt ikke. Og tørt tilbake der. Artorias litt for ditt her. Der kommer damage inn. Treffer det. Det en sleep. Og Shaolin, du skal få enda et kill her. Monkey plukker opp det der i. Forskjell inn der på USA, se der, kommer en gate inn der, de har lyst til å se etter antenne midlien mål. Chimera, første mål her, nydelig kommunikasjon her av Nordvind, se på tørt tilbake, fastlegget! Finner ikke helst inn her på både Monkey og på Shaolin, Charlie med Sol der, prøver å omle litt, kan stille med Monkey, allerede gått ned her, USA. Sol der, og Snabi Boy, fortsetter å steppe ganske langt der, backer nå da, Chimera, og Rick, det neste mål her for Resolve, som har fått sin første kill i gamet. Ja, det er mulig kjærlig fra Surfe, vinner, og det en Yusa med flash der med Snabi Poik, litt fordi det blir catchet ut der, og det en kill som går over. Og det litt farlig fra Surfe, men det er en kjærlig som klarer å få sin kjærlig.
Der er Charlie inn her. Det er ikke noe gate inn der. Torbjørn prøver ikke helt engang. Og Tørn er tilbake i fansegget da. Under i flere medlemmer. Der kommer Tørn tilbake. Nordvind finner enda skill her med en gate. Smurfe og Shaolin sammen her. Og vi skal til å se vilt da lagene som kommer ahead. Nordvind har funnet seg et par early game kills her. Mange bra muligheter. Mye bra plays her. Men Resolve har et par sterke medlemmer som fortsetter ledelsen sin der. Og se Smurfe bli catchet ut der. Flash tilgjengelig da. Må bruke den for å komme seg over veggen. Ja, godt. Blir pinget ut der. Tre medlemmer inn på vei her for å catche et Smurfe. Som har løpt litt for langt her. Teleport tilgjengelig fra Shaolin. Da kan svare, men jeg tror... Og fastlegget der. Se på turnen i USA. Og KR, de har lyst til å prøve disengage. Der kommer damage inn fra Smurfe. Ser etter 1v1-3-en der. Men ikke noe mer går over. Shut down til USA. Der. Og det er en Orianna som kommer inn her. Skal prøve å flanke nå da. Flere medlemmer. Men se på damage der. De har lyst til å få Shaolin tilbake. Og Shaolin der fortsatt overlever. Må bruke flashen sin. Nei, han får ta flashen lenge på Orianna der. Damage går videre. Flashen vekk fra fighten her. Og Chris plukker opp første kill her. Gir videre i fighten her. Stabby boy glitt i der. Damage. Supporten ender om å dø her. Og Nordvind. Det er gratis at det er Shaolin. Hun går rett igjennom der, Chris skal til å ta nød av noen som, og det er enda til, går over. Nordvind her, enda til, Monkey blir catchet og stønner til Kemera. Skal til å gå gjennom Chris, prøve å defende litt grann der. Hun går rett igjennom der, Chris skal til å ta nød av noen som, og det er enda til, går over. Nordvind her, enda til, Monkey blir catchet og stønner til Kemera, altså. Og det er Donkey, sitt til. Men det begynner å bli vanskeligere og vanskeligere. Kemera og fastlegget der sitter og venter på stønnen. Går inn stadig på ikke der og engage inn fastlegget. Prøver å lese etter muligheten her da. Men det finner det indiskerte her fra Chris. Se på telefonen som kommer inn der. Jeg tror Nordvind, de har prøver å finne fighten her med stadig på ikke. Første mål her, der kommer fokus til Jin Bullets. Og unstoppable av det siden her får vi sånn. Unstoppable av det siden her får vi sånn. Men indiskerte tilbake her. Ultimate fortsatt lengler. Gigantisme fra Kimera finner alle på Nordvind her. Og det betyr en double kill her. For Zoom som chaser ned Resolve har funnet fighten. Jeg tror dette er, hvis det er GG. Kimera med en nylig stønn her. På Syndra finner alle sammen. Smurfe treffer en gage inn der, og det er skill over. De får i hvert fall ett kill tilbake. På at Nordvind feilstekker, mens Udrud løy tilbake. Der er gage. Knappen er trykket på Smurfe-gutten er første mål der. Der er Atorio sin på backline, finner ett kill allerede nå. Og det er en nydelig gage her fra fastlegget. Dobbelt stønn her, Kimera finner alle sammen Nordvind nå. Dere er helt oppløst, og det er siste medlem her, Stabby Poik. Dobbelt kill til USA, det er en USOM der som vinner gamet. Her har dragene engagen inn på middelen. First blood der! Og engagen inn der. Her har Buda Lightning. Jenke blir engaged på her, og dragene er på deg her, men nemlig ikke også. Og der kommer toppen inn også. Kaka på plass her. Bruland engaged inn. Finner dragene på backstand der. Engage til Kaka der. First blood. Og første kill der, Tanun opp, og dragene er på vei her, men nemlig ikke også. Og der kommer toppen inn også, Kaka på plass her, Bruland engage inn, finner dragene på backside der. Engage til Kaka der, first blood. Og første kill der, Tanun opp, best ball der, double kill her til Jakey, finner ledelsen og nemlig ikke også. Vi bare løpt ned der av Kaka og dragene, og killet går ikke over keys, plukker ikke opp killen engang der. Bruland engage inn, finner dragene på backside der, engage til Kaka der, first blood. Og første kill der, Tanun og Desmond er dobbelt kill her til Jakey, Finnich i ledelsen og Neverlucky også. Vi bare løpt ned der av Kakan og dragene, og killet går ikke over Keys, plukker ikke opp killen engang der. Og det betyr at der jo da, plukker opp killen på slutten av fighten, og... Hvis du kommer på en måte, så har du sett Kakan, så er det...
blir catchet ut av Kakan. Finne Tane, se på Down som kommer ut av Malphiten her. Det mer enn nok, og Ulfen tilgjengelig. Bruland på vei for å prøve position igjen. Ulfen der dragende plukker opp legget inn der. Han secure det for laget sitt og kommer tilbake her. Elve der får Tane også. Og da begynner dette her å se det. Det er en god Malphite. Begge lagene på vei for Smog og inn her for Kakan er på backline. Bruland inn på Gershjær, finner han denne demok. Allerede cash ut av veien der. Nydelig stønn der. Og perfekte Gershjær for Bruland, men se på masse. Her, begge lagene teleport til lengden fra dragene. Har lyst til å komme tilbake her i fighten. Og med den teleporten så tror jeg det er dobbelt teleport her fra Gershjær. Det er mot å bruke på vei for Smog. Det er for stor inn på midjen her til bare for Smog. Flashback her. Litt til flert der, men der kommer Svene Ulfen til lengre på Kaka der, se på midjen av dragene der, kommer Gershjær inn der, fine jungler, Tane nå allerede, du rett rundt Kaka. Fine rek inn etter bakken. Skummelt, hva som skjer i toppen her? Se på dette her, er en Tide som fighter mot en jungler han her, men Tide har ikke noe damage, flash der tilgjengelig, da flash opp stillingen fra JK, flasher inn der for kill. Da tar han i første mål, der flash force ut der med en gang av JK som vet han tar det. De har lyst til å komme inn her. Vi tar opp en flash på Dark. Og kan tjene en gate hvis det skulle være noe, men ikke noe der. Og backline finnes Tane. Neste mål er Bruland inn på backline. Det er Bertsen. Og Mok allerede funnet et kill her. Carpenter til skal til å gå igjennom her. Se på deg, Bertsen. Ja, Gis fortsatt med flash her da. Spørs på her. Mok ikke kan bli sånn da. Det er med nå da. Men det var klart. Flasher opp her, finner kill inn på AP-scenen her. Og det er Tide, nemlig ikke flasher inn på baksiden her. For en kill overlever, og er i live i fighten her. Søta mot med en gøy stund. Se på dette her, lurer på om han kommer til dem. Det er ikke nok, og det er først overlever. Keys der finner knockbacken inn på Kakan da. Og dette er muligheten for Rapp og Pointer. Må få dragen nå, og der kommer Keys leder til stønn inn på Kakan. Det er topplane mot topplane, men support er her. Og Kano også på plass her, inn for hjelp til for Barfrost. Og det er først en spine går over her. Det er Barfrost som plukker opp dragen der, endelig. Og de er i live. Vil gå gjennom fra denne midlinjen her, Tanu. Der finner han ultimaten inn der på midlinjen her. Og se på baksiden, Tide, Flore går opp, lukker opp kill der. Og se på Bruland overlever, men det er en dragende som fortsatt er i livet. Der vil skåre gjennom Bruland. Blir ultet der av Kakan, går på trening inn fra Tide. Blir etter fortsatt etter killet der. Teleport fra Keys, og de har lyst på mer gull her. Bare enda et kill. Og se på damage, han har flash tilgjengelig på andre siden. Og da Kaisa, Tide må flash vekk her over veggen. Nydelig posisjoning her, men blir engaged på flasher tilbake av JK. Løper etter fighten her, og Keys på plass, løper, finner hjemme to situasjoner. Et kill til, går over, Bifrost har gjort dette til et kaos game, og da får de kills. Og Vision er da for Galaxy Racer, men de vet at det skjer. Den går veldig bort, og det er ingen jungler her fra Galaxy Racer enda. Og Bruland har flanken også med ultimate. Hexflash der finner lederen i backline. Det blir bare nokt opp av dragene. Har positioningen med ultimate nå stillengelig på arenaen. Og se på Tane i piten her, men Baron går over til Bifrost der. Og med sånn neste her, så... Dette er han ikke laget, men der en gate til Bruland, finner backline inn der, Mok er første målet, flash inn fra Tane, de har funnet backline, killet går over, nemlig ikke, gigantisk ut med tilbake fra Kaka. Hallo og velkommen tilbake her til AIM Studios GG. Det er en ny kamp i Telia Masters her, og vi skal se på Absolved mot Bifrost GG. Og Dacrick, vi er jo straks egentlig på inn i Champions League med en gang, er vi ikke det? Så da... Vi er egentlig ganske langt inn i Champions League også, så okay, da... vi bare kjører på. Yes, da hopper vi inn i Champions League, og der, vet du, er vi på plass inn i Champions League, og vi får et par highlights her fra de andre kampene. Jeg ser Galaxy Racer mot Bifrost, det er de highlightsene fra, men Dacrick, begynn å ta seg igjen, hva er det som skjer i Champions League her? Og... Nei, altså, det ser jo ganske typisk ut for Bifrost det her. First pick Krell, som vanlig. Wayne Ban, faktisk, mot Reie, så... De respekterer at han bare blokker det inn hvis det, han møter champions som Rell regner med. Skal vi se. På andre siden ser vi K6 Echo Bans mot Tanu og HH, og så har du Udyr Ban også. Camille Ban mot Kampen, ganske standard. Trash Ban mot Persson.
ganske standard draft så langt. Absolved skal virkelig stampe topside. De lokker Talia og Nekton. Skud er jo ganske stor fan av Talia, så... De skal probably prøve å vinne lanes her. Tristana kan både gå mid og bot. Vi har sett mye mer bot Tristana nå faktisk i det siste. Jeg vet ikke hvordan Tristana er inne i Lucian her. Skulle tro at Lucian klarer seg greit early. Men ja, vi vet jo som sagt ikke hvor Lucian går heller. Men topsiden til Absol ser veldig skummel ut i hvert fall. Det kan bli vanskelig å deale med for Tanyukis. Og vi ser jo et par kjente navn der, Dakrek. Altså Skude og Energy der er jo jungle og midlane til Absolved. Og begge to har spilt vel på Riddle en periode der i Telia-ligan, eller Telenor-ligan som det heter på den tiden vel. Og Ja. Energy spilte jo i Riddle forrige sesong. Ikke denne, men forrige så spilte han vel sammen. Det var med Chilm og Jack Spectra og Nash, og de tappte jo mot HH og Domino i semien, så... Yes. Denne kampen her da, jeg vet ikke, du husker kanskje fra forrige gang at Bifrost trenger bare én win i denne kampen, så er de videre, på grunn av at de har gjort det bedre tidligere, så selv om de taper kampen, så kan de fortsatt slå et episode og komme videre til å spille. Oi, ok, det var kjappelokket, men det betyr også at det Lucian bot. De blinder Lucian bot mot Reie. Holy, men... Ok, spennende pick her. Vi ser altså at Ari blir lokket inne for Neverlucky. Ja, det er ikke noe vi pleier å se. Ari etter bøtt, pluss at det har blitt veldig populært etter at de buffet... hva heter det itemet? Everfrost. Så det gir ganske enkel setup på Ari, siden det går såpass kjapt. Vi ser at det blir Tristana bot, så det blir Lucian Rell mot Nautilus Tristana. Det kan bli eksplosivt. Mid lane. Altså Energy skal fortsatt bare spille setup. Energy har jo vært litt mer sånn typisk supportive midlaner, setup for spillerne sine. Og det er det han skal gjøre her. Skude har så mye setup. Altså det gamet her er helt i Skudes hender. Han har prio top. Han har vel prio bot også, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Kanskje ikke. Det spørs om det er en sånn leash og sånn, men ja. Han har i hvert fall enormt mye setup, og det er akkurat det du vil ha når du spiller Talia, så det game her er basically Skude sitt early game. Og så skal Rea ta over senere. På andre siden ser vi at Bifrost har ganske mye scaling topside. De har obviously Ornn og Hecarim, som er voldsom scaling. Jeg vet ikke hvor mye den Ahren her kommer til å få gjort. Jeg skjønner poenget, og jeg skjønner at det kan være nice mot både Talia og TF og Ornn Ekten når det går Everfrost, så jeg kan se den, men det er skummelt det early gamet til episode, altså. Yes, det er helt enig, altså. Det her begynner å se litt farlig for det norske laget her. Vi skal også få i gang noen predictions mens vi holder på med alt dette her. Skal vi se her, for det er altså to veldig spennende lag her som vi skal se på i dag, og der er Bifrost, her er Blueside, og Absolved er Redside. Nei, jeg glemte å spørre i kjempselektivene vår som vakte side, men ja. Yes. Gud, vi er faktisk straks på ingen, er vi ikke det der, Craig? Vi er det, det er deilig. Vi slipper det ekstra delayet, siden at vi har fått den fra. Yes, det gjør vi, vet du. Og med det så hopper vi in-game, og... Der, ja. Nevermind, det funkte ikke, det. Vi er in-game. Nå! Da skal vi... Time to get going! Nå må vi starte her. La oss få startet. Ja, jo da. Det er på plass her. Deilig å få kamera tilbake her, altså. Og Dakrek! Vi ser nå mellom, altså Absolved og Bifrost. Og det skal bli en spennende kamp her. Game 1 er på vei til å begynne. Og det er bare å glede seg for alle dere som sitter og ser på. Det skal bli en ekstremt spennende kamp her. Begge lagene kommer til å ha det gøy, tror jeg. Og passer gjerne kameraene, så ikke vi... Jeg har ikke kameraer i dag. Ingen av lagene hadde sånn superlyst i det. Og... Men ja, du har in-game på stream, ikke sant? Yes, nå vi har det. Ja, for det var en tidlig flash burnt fra Persson tradea med Kiss. Og det gjør det enda enklere å hard campe den topplaneren der.
Du har den nekten Talia, og nå har du en Ornn utenfor deg. Og en Ornn som også bare facetracker og tar en dårlig trade der til å begynne med. Ja, den Ornn der kommer til å slite, og det kommer til å være slitsom for Tami å prøve å defende den Ornn også. Fordi det ikke det han har lyst til. Han har egentlig lyst til å cover bot-siden sin og bare ignorere den Ornn. Men det kan bli fryktelig vanskelig når du spiller mot nekten Talia her, og Ornn ikke har flash heller. Yes, så Keys der uten flash er jo en av disse stjernespillerne til Bifrost. Det er en av de spillerne som har vært i Telia-ligaen ganske lenge. Og altså, det er jo en, også en fyr som ganske lett kan tilte i toppen her, så det blir jo interessant å se på. Og han spiller mot Champen. Jeg vet ikke hvilken, hvor god disse spillerne til Absolved er, men etter hva jeg hørte her, Crix, er Absolved et ganske solid lag, er det ikke det? Jo, det er jo et lag som er bygd for å kunne kvalifisere seg til NLC. Det laget her kunne jo probably spilt i NLC, og gjort det sikkert helt ok. De fleste spillerne spilte jo NLC denne eller forrige sesong, på et eller annet tidspunkt. Så det er et sånt superteam som er bygd for å kvalifisere seg, og nå er de trenger bare å tape ett game her mot Bifrost, så er de ute. Og hele splitten har egentlig vært en mislykke, helt mislykka for deres system, selv om de vant deres Regional League, det er ikke det de gikk for. De gikk selvfølgelig for å kvalifisere seg til NLC og spille om den. Etter at de har vunnet Telia Master, så det er mye press på Absolved der. Det her er garantert høyt lønnet spillere. Og det er jo obviously et lag som har, de satser. Og hvis det ikke det payer off, så er det, ja. Det er et superteam. Superteam der. Det er absolutt der, og altså skute der. Vi har jo sett navnene før, vi vet jo i hvert fall om et par av spillene her, og vi vet at de er utrolig gode. Og så langt her så ser det ikke ut som alt mulig blir gjort her, men hvem er det du gir fordelen til i dag, Dacrick? Hvem er det som burde vinne? Og ta med seg seieren i dag. Altså det er jo ikke bare å snakke om å vinne her heller, for det, vi trenger jo som sagt bare å ta ett game, så har de, er de videre. Så jeg tror jo at Bifrost klarer å ta minst et game, men selvfølgelig, Bifrost har jo sett bedre ut enn Absolved i denne serien. Ikke det at jeg har sett så mange Absolved-kamper, jeg har sett flere Bifrost. Se på Gank der baksiden da, skuddet kommer inn, det er veldig lite håpet på denne Talien der. Flash inn der på Talien også, og dobbelt V til Keys kommer til vekk fra Biden i 1-2 i top lane. Holy! Hva er det skuddet driver med der, ok? Interessant. Det er litt mer aggressivt, kanskje. I mean, I guess han kunne flashe over veggen, og så kunne han kanskje spilt det der litt mer aggressivt, men jeg vet ikke. Veldig forced. Jeg skjønner at du har lyst til å prøve å punishe det, men ja. I guess du forestiller deg en teleport fra Keys. Han hadde jo ikke flash, men kampen bruker flashen sin, så det er jo egentlig ikke en god trade. Og Keys kan jo fremdeles kjøpe items, selv om han er i lane, så den teleporten har ikke fullt så mye å si. Men det at du mister flash på Renekton er liksom det free setupet du mister nå da. Yes, så spesielt. Jeg vet ikke hvor mye rage Renekton hadde der når de gikk for den der. En Renekton uten rage er ikke like skummel som en Renekton med mye rage. Får jeg flikke til kill der, og det er veldig bra for Bifrost der, som nå Keys in flash er straks oppe. Begynner å bli ganske safe her på orden, og hvis ikke du får den ledelsen her på champen i top lane, så begynner dette her å se skummelt ut for Absolved, som har jo forsøkt andre verktøy også på dette kartet her. Både Tristanen der, også Twisted Faten kan vi få gjort ganske mye med etter hvert, men ja da, men meanwhile så har jo Hecarim bare freeforma. Han gikk CDR ut, Hecarim her. Jeg føler kanskje du trenger de Murkreds, men han har i hvert fall sikkert tennestet i runes, men likevel, han har ikke det heller, han har null tennestet faktisk. Blir han TF Goldcard da, og ikke ulset, så føler jeg at han bare blir vanskelig, men ok, vi får se. Midlane, HH outfarmer. HH er en veldig bra farm egentlig. Han er på 10 CS per minutt allerede, her så tidlig i gamet. Mens Energy har falt et par waves bak. Så HH velger altså å steppe opp. Altså, jeg vet ikke om det er noen sånn buff som kommer når du møter disse kjempene, men HH blir ofte veldig mye bedre når du møter bedre folk. Og dette er en av de kampene vi ser, som du sier, CS-en hans begynner å bli ganske høy her på Arin inn i TF-matchupen her. Har han, altså, jeg vet hvor mange CS-en bommet en gang, jeg, i løpet av kampen, men det kan ikke være mye.
HH har til og med kommet seg over Sandia og Psygonen, og så det HH er blitt ganske unstoppelig I norsk sammenheng. Jeg skulle der med gankene mot topplig da, men ja, akkurat unstoppelig der I norsk historie, men igjen, dette her jo også mot et dansk lag, og Nordmenn mot danske, de ser på middelingen her da. Energy har ikke flashet enda. Der kommer ut Nebulek inn der med engagement. Treffer Charmin inn, og det tror jeg en gratis kill der. Se på Energy, bare blir engaged på first blood til Tannis. Ja, det ganske big. Heikari må ha blitt snowballet her. Energy må bli støkk I lane og får ikke gjort så mye. Og han spiller TF. Han har lyst til å bare pushe ut lane og begynne å roame. Men det tydelig at det Ari fikk her ikke lar han gjøre det. Vi har jo ikke sett så mye på midlane sånn spesifikt. Kamera har ikke vært så interessert, men... Se på bottlingen der, han skuter med engage sin hook der, treffer Bruland, har på den flashen egentlig på rellen, kommer den over veggen, men det et tusen av bomber, flash over der, de har lyst til å sette kill tilbake, re igjen opp, og det skuddet som plukker opp I kill der, Bifrost får, og det absolved med et kill tilbake, fin turn. Det var en veldig god exhaust av Tide, men det var fremdeles ikke nok når det kom flere, mer follow-up etterpå, men den exhausten av Tide som gjorde at han akkurat exhaustet før bomben gikk av når han flashet over veggen, det var klart. Nesten som det ga, gjorde at de overlevde, men uheldigvis for Bifrost her, så ikke det et kill som går som overlever. Se på botlane da. Skuddet fortsetter å vente rundt der på gangsene. Ikke noe teleport lenger fra Keys heller. Jeg tror dette skummelt. Persson nå da med nettlysten. Der kommer TP-en også. Fire folk I botlane. Tide I EV4-divisjonen der. Prøver å overleve. Der kommer Stuntgarden inn. Det kill absolutt. Spillerne fighten clean I botlane. Plukker opp kill. Ja, ikke så mye Tide kan gjøre der. Ingen summers lenger, men altså... De får bare... Hva får de? De får en plate. Ja, de har ganske mye CS her da, så det ikke egentlig så mye å si på det. Energy kommer probably til mission wave mid, men det ikke så mye å si. De får litt mer gull på jungle og midlaneren. Litt mer gull på Rea, selv om han skulle helst fått killet. Men vi ser fremdeles HH da, han farmer bra her. Ser ut som Tano også går på Herald, så det ikke det verste tradet for Bifrost, og jeg føler at Bifrost, altså, så lenge de kommer relativt even inn I midgame, og så har de plutselig Hecarim og Ornult og Relult, altså hvis de finner en god engager mot en immobile TF og en immobile Talia, så bør det være mulig å gjøre mye. Og Absorb tar ikke klart å snowball Tristanen sin enda. Det Tristanen som kommer til å være late game på alle sine. Det det absolutt der, og altså 0-0-2 nå da, men de har jo lyst til å få disse killsene her over på Re, som kommer til å være hypercarry, som du sier, I late game der. Det ser nesten litt skummelt ut. Vi vet jo, vi har jo sett disse Tristanene, og jeg tror ikke danskene noe verre på å spille Tristanen enn det norske her. Nå ser den her ganske skummelt ut, og der kommer også inn I top lane. De har en litt artig swap her, Absolved, og velger å få ta fatings I top lane. Mens Bifrost her fortsetter å pushe på botterte, men får ikke fatingen da, og champen har grein opp. Jeg vil ikke si at det helt verdt for Absolved, det? De var jo fine I lane, pluss at det her betyr jo bare at Warn, altså Warn får jo fortsatt XP, men kampen blir jo litt denial, og det kampen som har lyst til å prøve å... Se på botlingen her da, skuddet har straks ultimate her, der kommer Gates inn på botling, Tid tar heller ikke tilfor, men der kommer Tannu som prøver å hjelpe, og dermed tilbake champen, litt grann for dypt der får de killet, Tannu plukker opp det, nå blir mer og mer fett, blir dratt tilbake under dørta, ny damage, men jeg tror du overlever det ganske greit, og Nebulok okay, var også feil der. Ganske questionable swap, og så ganske questionable play. De går for den på weak-siden sin, uten at de vet hvor enemy jungle og blir punishet med en gang. Skuddet må bruke flash, kampen må bruke flash, og kampen går ned I tillegg. Det eneste Bifrost måtte bruke var litt tid av Tanu og en ghost. Absolved der da, med... Altså, mye press på seg nå I denne kampen. Hvis det sånn som du sier om at de bare må tape en kamp, så de ute. For det har de absolutt ikke lyst til å gjøre, med, I hvert fall ikke med Soul Blasters som de har klart å skaffe seg nå I Delia Masters. Så skuddet må man sette opp dragen her, sammen med Persson og Re. Og der kommer Energy også for å hjelpe til. Det ser ut til at det skal bli en fight her mellom lagene. Bifrost litt senere til fighten. Der kommer teleporten Keys på vaksin. Dette skummelt. Dom avslutning av Keys her. Inn på vaksin mot tre medlemmer. Dør ikke. Og der kommer ta også ultimate over. Det blekker. Og det massivt omkommer. Finner flere medlemmer der med engagement fra Hekarimen inn på backgammon. Se mot turn tilbake. Skuddet prøver å få kills her. Men ingenting går over. Og jeg følte den teleporten var ganske useless egentlig. De har ikke ult på Keys. De kommer til å miste ganske mye topp. De får heldigvis en kill.
Og en cleanse fra Reie. Og flash fra Einerud da, så not too bad. Men altså, teleport inn der når dragen gone. Det bare en ocean rake. Du mister farm top. Selvfart. Heldigvis får de ikke ille for det, så ikke det verste, men litt overaggressiv teleport der. Kanskje litt, litt hype. Og vi ser også pushen igjen på botten tide, begynner å få seg litt gull nå. 97 CS på Lucian, pushen er førte og platings, som går ganske greit over til adsen til Bifrost her. Det er ikke det verste Lucian-gamer, så lenge man ikke blir CC-trainer. Dette her ser ut som det er en død tide, ta han det på plass her, men det litt dyrt der. Få Turek tilbake da, tide plukker om kill her, imot Energy. Som, Denne gangen synes jeg kloppen var litt verre. Det er nok Reie som kommer til å gjøre mest damage, men det kan være at han trodde at Reie hadde fortsatt cleanse. Men ja, han får en turn tilbake, så det er ikke verst det. Det er på nødvendig å gjøre som midlige der. Noen gang investerer Absolved veldig mange medlemmer der også, og de mister midtøret på det. Honestly, Bifrost utspiller Absolved at the moment. Så det er Levik som bygger seg på alle spillerne her for Bifrost, og altså, når disse norske lagene har fått ledelse, så har det gått ganske greit her i TL Masters. Og uten at hverken topp, mid eller bot der har noe særlig stor ledelse, så ser dette her veldig skummelt ut. Fin animation cancel der av Reie. Og man kan nesten begynne å, altså, gamet begynner å se, ikke over ut, men se på gatelinen på botlinjen der da. Peresov, de finner ikke Reie der, det er klart inn på Nautilus, men det er en Nautilus å ta nu. Ja, fin hook av Nautilus, bare hopper ut av den Hecarim-ulten. Men ja, det er fremdeles Bifrost med en Goldie der. De, heldigvis nå så er det fått litt mer penger inn i Reie, men jeg vet ikke, enn så lenge jeg synes det ser veldig bra ut for Bifrost. Det gjør det, og altså gull er ikke, det er ikke noe særlig gull over til Bifrost, det er ikke så mye, det snakker om 1000 gull her. Nei, men de har fremdeles en Hecarim da, og de har en Ornn, altså det. Og så spiller de mot Renekton, Talia, TF, som ikke snowballer. Det, jeg synes det ser veldig bra ut for Bifrost, det gjør det. Veldig, og Neverlucker her blir spottet ut på Roman sin, får ikke lov til å egge seg ned mot botlane uten å bli pinget ut. Nei, det blir spennende. Jeg har trua på at Bifrost kan i hvert fall ta et game her nå, og det betyr jo også at Bifrost kommer seg videre til sluttspillet. Honestly, hvis de er gode nok til å komme seg til sluttspillet i denne gruppa, så skulle det ikke forundre meg om de kan være et av de beste lagene i hele turneringen. Det kan godt være at de kan vinne TL Master. Og det er vel topp 2 i TL Master som kommer seg til kvalifisering, hvor de da spiller mot de dårligste lagene i NLC. Hvilke, er det noen norske lag som er der? I NLC? Altså som er på bunnen i NLC da? Nei, det er, skal vi se, det er i alle fall Dusty som må spille kvalifisering. Og det andre laget husker jeg ikke i farta, jeg tror kanskje det er Eminem. Så det er det islandske laget og et UK-lag. Se på pushen her da fra Absolve. Pusher inn på botlane her sammen med Skude og Reie. Derfor de botlørte, mens Bifrost her vil ikke se på toppen. Finne muligheter, eller finne måter å få funda litt gull inn i Reie på. Han har en liten tide nå, men vi vet jo at Tristana kommer til å outskille den lusen ganske hardt. Og game er da absolutt ikke over for kopen her til Absolve. Den faller ikke av, og Nautilusen Renekton alle sammen. Dette er imot Letgen, kan se bare skummelere ut. Og jeg vil jo si at Bifrost, altså Bifrost sitter på en Inferndrake mot en Oceandrake. Oceandrake kommer ikke til å gjøre noen ting. Det blir også Cloudrakes her, og det er ganske uheldig for Absolve, fordi de kommer til å være på sitt sterkeste nå snart. Sånn, nå har de ett item, kanskje ett item til, og så begynner Bifrost å ta over, tenker jeg. Så det at det bare ble Windrake som de kan plukke opp, hadde det vært Mountainrake så hadde gamet sett litt annerledes ut. Men siden det er Windrake her nå, så føler jeg at det gamet her går veldig i Bifrost favør. Veldig gjør det, og vi ser begge lagene her nå, de er på vei nå mot dragene her, skal sette opp vision. Beast frontline nå får Bifrost når de klærer ut alle wardsene her og kampen. Og resten av et folk Windrake er Windrake er ikke så bad heller for Bifrost, når de har Ariel, de har Hecarimult og de har Ornn. Og ser ikke ut som Absolver, de har ikke lyst til å teste dragene, gir dem over til Bifrost.
Ja. Nei, de føler at de ikke får så mye ut av den, og de har egentlig ikke lyst til å teamfight akkurat nå. De har flasher oppe, de kunne probably gjort det, men de venter heller på en bedre mulighet og epic, kanskje. Ja, det er vanskelig å spille Thalia og TF mot Hecarim i morgen. Og Ahri og Rell. Altså, du har tre immobile, to veldig immobile champions her, som er veldig lett å pick off. De har ingen Hourglass, Skudar eller ikke Merc Threads. Det er ikke lett å ta de fightsene, men nok en gang da, du ser at de klarer å swappe rundt, og de får enda mer gull funna inn i Rea. Og med tiden da? De prøver ikke bare å ståle til Rea kan få enda Titan. Er det her en intensjonell build av Keys, eller er det misklikk? Double Giant spilt her å titte den på? Det er ikke helt med den bilden, men se på botlane her da. Engage her, og Talu leter etter kampen. Der kommer stønnen inn tilbake, kommer seg ikke vekk. Merenexen er allerede død i fighten her. Der kommer Emery også for å prøve å hjelpe Nautilus. Får huken inn på backline, men stor nok å være da. Og Fertkill her går over til Bifrost, får inn meg en stomp. Men der får de endelig tørt tilbake. Bifrost nå var funnet og samlet opp i en liten krok her. Keys, de har lyst til fortsatt, de finner ikke skuddet helt den bak. Flasher vekk der, men må løpe. Og disengage, det er en Talia der chaser. Det er skummelt Bifrost. Flash der da, nemlig ikke da. Sikrer det killet. Skuddet dør der. Men de har lyst til å chase flash der, og splender de. De har lyst til å finne fighten her. Stunt guard inn på Keys, og fin kreds der fra Rea. Prøver å komme seg vekk her mye der, men hun er ikke død. Spiller den fighten her nydelig. APC en til Absolute og plotter opp kills der. Ja, Rea smurfer heldigvis litt for Absolute på slutten der. God cleanse. Og så klarer han å hoppe vekk, så Hecarim ikke klarer å drepe han. Så det Rea kunne nesten poppe av der. Begge lag spilte bra, honestly. Vi ser nå da, i de neste fem møtene så kan egentlig Bifrost ta alle fights. Nå har jeg ikke energy flash, nå har jeg ikke scoot flash. Det er veldig lett å finne de targetsa med ultene sine. Du har Ahri med 3 defter, en charm og den Everfrosten som vi snakket om. Du har Hecarim ulten og du har Ornn ulten. Rurella også flash. Jeg føler honestly at Bifrost burde prøve å sette opp for å finne en god fight her nå. Kanskje rundt Baron eller et eller annet. De bør prøve å punishe at skuddet og ulten ikke har flash. Hvis de venter til de har flash igjen, så kan det godt hende at Absolve klarer å finne en god fight. Og det kan da resultere i at kanskje Absolve klarer å snowball nok. Trist kan begynne å få noen resets, og kanskje plutselig er det Absolve som går for Baron. Og altså, gamet er i hvert fall ikke over enda. Absolve klatrer tilbake litt sakte men sikkert her i gullet, og Så skummelt som Rea begynner å se ut her på Tristanaen, så tror jeg dette her kan bli en litt lengre kamp enn det vi kanskje ventet når vi så Bifrost stikke av med mye i stand. Men nå har det stoppet litt opp her. Og Bifrost må finne nye måter å få kompetensen sin, ser det ut til. Se her da. Se på Rea. Har allerede kjøpt seg Lord Dominic. Det itemet er så broken. De har lyst på andre siden. Det er kult med tilbake. Skudet er målet da. Ikke noe flash på denne talien. Sånn du startet om, men det er akkurat det de gjør. Bifrost finner målet inn der på backline, men der kommer teleporten. Og det er energy inn på backline her. Men skudet, første målet i fighten der, kommer til å gå ned der. Ulten fra Tane sikrer first kill. Og de fortsetter at så blir dominert der. Men Rea mye damage fra den Tristanaen her. Og det er skummelt. Popper inn der. Backline. Og Nydelig av Bifrost, de gjør akkurat det de snakker om. Prøver å punishe den Talian som ikke har flash, og de gjør det. Og de har fremdeles et vindu til probably å gjøre det på når Ulfs og deres kommer opp igjen. Men Rea er skummel nå, altså. Det er veldig skummel. De må kunne deal med Rea etter hvert. Lord Dominic er ikke et balanced item. Han gjør så mye skade mot både Hecarim og Ornn og Rell. Han gjør bonus damage på grunn av at de har mer HP enn han. I tillegg så har han 35% armor pen, altså det itemet er for latterlig. De gir AD, de gir crit, og de gir alt det andre i tillegg. Den Tristanaen her er fryktelig sterk. Han har flash, han har snart cleanse. Honestly, Rea kan carry det her, hvis han spiller perfekt. Men selvfølgelig, det er vanskelig når han spiller mot en Hecarim, han spiller mot en Ornn ult, han spiller mot en Ahri. Altså, han har fortsatt flasher, han brukte ikke den noe av de andre fights som spiller Call of Duty der, og det for ja, dere er sånn. Jeg er veldig god til å passe på når han skal flashe, og ikke kaste bort den. Gud, med fin smite. Han skjønner hvor verdifull den summoneren er. Og se på dette her, Absolve da. Ta kontroll over dragområdet. 17 sekunder til en spawner og Rea der med nye items. 3-0-4 denne gangen her da. Ja, men jeg vet ikke om Absolute har lyst til å fighte der. De har fremdeles ikke flash på energy og skudde, som sagt. Selv om Rea er fryktelig sterk.
Altså, Bifrost har alle ulps igjen. Se på den ulpen der, da skrudde det over veggen, men Keys ødelegger bare den veggen der med Orden der, og der kommer Fighten skal til å starte opp her, Pearson er på frontline, men se på dette her, Energy også har ikke noe sterk på Twisted Fainten. Fitcharmen der, Pearson da får ikke noe av, han er ut i det hele tatt der, inn på backline, men de finner ikke det helt ennå, han stiler bare masse, masse damage, og se på det her, men her, det Bifrost som bare vinner hele fighten der, og får alle medlemmene på backline der, og de fortsetter å chase, nå da, double kill til Rea, prøver å vinne fighten her, men Charmin dodger unna, får en kill, double kill, triple kill, får ikke kill tilbake på tide, så blokker opp den, i slutten av fighten her, se på Keys også, Det blir så vidt der på dragen. Det betyr at Bifrost på sin tredje drag er så fort. On the slab soap, jeg vet ikke hva de driver med. De flipper. Jeg skjønner ikke hvorfor de har lyst til å prøve å fighte akkurat der. Nei, jeg vet ikke. Rei gjør sitt beste, men hele laget hans dør før han rekker å gjøre alt for mye. Men han så Rea står og freefire hele fighten, men fighten er over nesten med en gang, for det, som sagt, de har ikke flash, de har ikke hourglasses. TF og Thalia trenger denne flashen eller hourglassen for å kunne gjøre noe. Og hver fight de ikke har det, så er det er så lett for Bifrost å vinne. Og de fortsetter å presse, det nydelig å se, de fortsetter å punishe at flashen nede. Neste fight nå, så kommer de til å flashe oppe, fremdeles ingen hourglass, men nå begynner jo Goldeen å... Den er, honestly, Goldeen er faktisk ikke så stor, eller? Nei, den ikke så stor. Altså, det ser helt annerledes i 40. Den blir ganske stor, men den gjør jo ikke det. Nei, og... men en stor ting der da. De fleste har sluttet å farme. Ja. Bortsett fra Tide. Nei, Tide, sier jeg. Bortsett fra HH. Han sitter på ganske mye CS fortsatt, ja. Se på 223 farme med stelegamer. Men Tide der som plukker opp en stor kjøtte, han på Re også i den fighten, så nå ligger han ikke så langt bak heller. Men Tristana han da har jo... Nei, men Tristana er fremdeles 10 ganger mer useful og sterkere i disse fightsene. Og i tillegg da på grunn av items da. Men Tide har investert i en... Se på, skuddet blir catchet ut der, der kommer også Keys, de finner jungleren, skuddet rett inn i CS-chainen der til Bifrost. Hva er det skuddet driver med? Driver han om en solo-ku, eller han bare han går for den krabba der sånn helt uten grunn? Han har ikke... Jeg vet ikke. Honestly ganske int av skuddet. Og teleport er tilgjengelig for kampen her, men... På måtte inn, Bifrost, de starter opp, er med ganske god positioning, og så er Benevoløkken sin flank her også på toppsiden. Sitter og venter bare på at medlemmen skal gå inn i tunnelen her. Se på damagen her da. Re har lyst til å finne Keys, men mulig at han ikke gjør det ikke helt enda. Baron fortsetter, der kommer køren tilbake, de finner medlemmene. Og se på fighten her, Bifrost, de vet hva de har lyst på, de får kills. Damage inn her, Tanu plukker opp et kill her. Og Tide nå prøver å chase videre, men Keys her skal ha Re, og det er ikke noe dobbeltring. Jo da, den er der, men tar litt lengre tid der. Nettus går ned på toppsiden med kappen, et mål her, Benevoløkken. Og der får Gutano enda et kill på Hecarim. Jeg synes det var litt rart at de gikk for turnen der. Jeg føler de bare kunne finish av Baron, men når HH finner den gode flanken etter at Bruland har hoppet over veggen, så er det fint. De får nok en... Nei, de fikk ingen flash der. Jeg trodde de fikk en flash på veggen. Men ja, de får to kills til. Nå er jo jungleren i livet, selvfølgelig. Så... Skuddet kan flashe over veggen. Hva? Det er inn i busken nå! Mikael Berg finner det! Hvor han finner han nemløkken her! Uheldigvis der for Bifrost, men de får inn damage inn der på skuddet, har flash, ikke tilgjengelig på Thalia. I på backline, nylig gjort der fra Tanu, finner Rea med den da. Men der er den død, domkill over til Tanu. Ja. Jungler til Bifrost gjør dette her lett. Og Brula, der kommer Engie, ser etter killet, men du har ikke nok damage her på Twisted Fainten. Og teleporten inn der, men Baron Buff går ikke over. Og Bifrost må back ut. Men det er flere kills. HH går ned. Det er close enda, men denne gangen så er det Goldeen som begynner å snowballe litt her. Og nå er det også bare 1,5 minutter til Soul for Bifrost. Jeg føler at Bifrost, det er deres game å tape nå. Jeg føler ikke at Rea kan gjøre nok. Så lenge Bifrost klarer å spare kanskje en Hecarim-ult, eller kanskje en Ornulf eller et eller annet, så lenge de kan spare noe til å deale med Rea, og nå har han ikke trent heller, så klarer ikke Rea og MNI. Nope, det ser vanskelig. Og nok en gang da, så brukte du både skudd og energy flash der. Kanskje hadde det vært bedre om bare skudd og energy bare døde, jeg vet ikke. Kanskje Baron går over hvis han dør da, men jeg vet, nei. Det er vanskelig. Det er vanskelig nå for Absolved, og det virker som om håpene deres som NLC og Telia Master, og egentlig til og med Telia Master sluttspill, håpet begynner å svinne litt.
Uff, og, men Rea da, ikke, ikke svak her på denne trusselen han. Det mye damage og leder gull også. Rea gjør sitt beste for å ta laget på ryggen også. Og foran tiden her så kommer han til carry. Men mål mot i Barfest er jo stoppet denne super carryen i Rea. 28 sekunder til Drake spawner. Vi ser at Ornite-items også har begynt å komme over. Tide har fått. Jeg vet ikke hvor mye det gir. Nei. Jeg har ikke sett på Ornite. Det så lenge siden vi har sett Ornite. Se på positionen til Barfest her da. Rea er første målet. Det Krupen som finner kampen. Oh. Og backline der med sin. Det nylig Bruland inn på backline også. Men Rea er på plass her da. De finner ikke alle igjen. Og det skummelt når de ikke finner alle sin tidlig fight her. Og kommer til vekt her. Og Barfest fortsetter å chase her. Og 3v3 nå i situasjonen. Skuddet leter etter hoved. Men ja. Bruland går veldig dypt der. Det ingen som kan følge opp. Så de klarer å trade 2-2. Det en god trade for Absolved, honestly. Tanu kan heldigvis deale litt på planten her, da, men nå har de lite tools å deale med denne Tristanaen. TF har også rapid fire, så lange gold cards. Se på damage kommer ut der, Rea, med charmen inn der. Nå kommer seg vekk, og det står bort en nydelig timer der, Rea. Og her ute av fighten, Tanu prøver å lete backline, men de healer nå da på Tristanaen. 128 per autotack der, og det disgusting. Og selv med smite her, så får ikke Tanu dragen. Og den går over der til Absolved, som nå snur feil. Ja, de kaster bort en exhaust der også, ganske verdifullt. Det blir en 2-for-2 selvfølgelig. Fremdeles Bifrost med gold lead, og Orna items begynner å komme inn. Gamen ligger fremdeles i Bifrost sine hender, men altså, den Tristanaen her begynner å nærme seg 100% krit. Jeg vel på hvor mye den cloaken gir nå. Det gir 15 nå, så han på 75% krit etter moment. Og han har Lord Omnix, han har Infinity, og han har Kraken Slave, så han har probably den mest DPS-bilden han kan få. I 2-4-270 CS, og historien her om Rea som carrier begynner å bygges opp her. Ja. Men det fremdeles da, de har jo timerne på flash antar jeg. Rea ikke flash, Skudo og Energy har heller ikke flash. Nei, hvis de klarer å force med Tristana ikke flash, kan det være enklere for dem å spille. Hvis de venter til Tristana har flash, så føler jeg at Rea kan utspille de. De bør fortsette å trykke, tror jeg. De bør bare prøve å baite ut Goldlands hele tiden. Når de har så korte Goldlands, de har to Cloud Drakes. Geese er snart level 16, altså de bør bare fortsette å presse på, og det det de gjør nå. Skuda yes, ingen vei inn i biten her nå, 4000 oppe, Thor ikke så kan turne tilbake her, der en svær ultimate kommer over, og inne i biten her dere fanget, og Skuda sin ultimate der, lander Q'en, Fjellsson inn på backline der, der kommer damage inn, og de leder etter Rea, finner Rea på backline, nylig stønn der, Tami finner alle sammen med ultimate der på Ekarimen, og det betyr at Bifrost de vinner ut, triple kill her til tidlig fighten her, NG i biten, ender opp i å dø der, og Nemlucky også finner killset på andre siden, og det fantastisk av Tami der. Jeg tror kanskje ikke de rekker å ende. Det 30 sekunder på Rea. Jeg vet ikke. Det blir close. De får i hvert fall inn i. Chaser. Ja. Det blir close. De har Baron. De har 4 medlemmer i livet. Timers også. 29 sekunder på Energy. Og, altså 7 sekunder på Terrestrial. Jeg vet ikke om det der er... Det er nok ikke mulig å ende, men inn i Bruland, som du sier. Ja, de får inn i. Kanskje de får... Oi, Bruland. Ok, Bruland kaster bort den muligheten her. Ganske grått. En innip går ned der da. Ja, happens. Det har vel ikke noe å si. Han mister Baron-buffen sin, men... ja, utover det så har det ikke så mye å si. Annet enn at det ser litt morsomt ut. Nei, og rapid fire nå forresten på Energy? Ja, han har hatt en stund for å få lengre range på goldcard. Lengre range på goldcard der, ja. Det er spennende. Skudåpen begynner å få litt damage. Vi ser jo at den bilden til Energy, han gjør ikke mye skade. Han... Det er mye press på Rea med å carry fighten, fordi Skuda måtte bygge Hourglass second. Han har også Everfrost. Kampen har begynt å måtte kjøpe defensive stats. Persson obviously gjør ikke damage. Det er egentlig bare Rea som kan gjøre veldig mye skade i disse fightsene. Skuda er litt støkk på 2 items nå. Og han trenger egentlig Voidstuff før han begynner å gjøre så mye, men han er så short range her at det er vanskelig for Skuda å gjøre så mye i fights. Jeg føler at Rea har snart flash, da. Han har stopwatch, men... hvis ikke Bifrost gjør noe veldig spesielt, så tror jeg det gamet her er ganske over.
Ja, det ser ser ganske greit ut å fullføre dette her, og altså Tanu har spilt veldig bra den kampen her, altså, på Hekarimen. Ut så mye arbeid og fått til ekstremt mye for å få dette Bergfors-laget her I, inn mot basen her nå. Men altså, som sagt, det ikke over enda. Flashes nå oppe på carriesene til Absolve der. Straks så har Eden også, og pannen sin Nerdlucky med flashen sin nå. Men akkurat nå så trenger jeg egentlig bare Bifrost å skylle. Selvfølgelig, de vinner ikke kjemper under Cloud Soul, men hvis du ser top wave, så det to super minions top. Bare ikke bli catchet, og Bruland flytter litt. Ja, det skummer. Person, Geese ruter der mye. Damage kommer inn fra Tristana. Se på Geese! Blir nesten one-shotet der, men se på damage. Han allerede død I fight med Geese! Hva det du gjør? Blir catchet ut her av Nautilusen, det ikke bra. Det så unnvendig å steppe opp der. Både Bruland og Kis gjør det. Du ser at de har triplet på Nexus-størrelsen nå. Hvis de bare venter til de treffer, og at noen kan gå og deale med de, så det så mye tryggere å gjøre alt mulig. Det så unnvendig, og det det vi snakker om, at med mindre Bifrost gjør noe veldig spesielt, så skal det være ganske plankerkjøring. Nu, vi venter på Hekarimengagen her av Ghost, og CTF har ikke teleporten av Ultimate, men ja, der kommer de på backline. De har lyst til å finne ut av fighten her. Der kommer teleporten med en gang fra Energy. De har ikke lyst til å tappe den. Og tredje dragen her. Jumpe. Det verdt å bare gi den dragen her og ikke flippe det? Jeg føler at det så safe, det game her, hvis dere bare chiller. 11 sekunder på Keys her. Vi har lyst til å vente på fighten her, men Ultimate tilgjengelig fra skuddet også kan fange medlemmer hvis det skulle skje noe, men 6 sekunder bare. På denne toplinjen her, og smiten, det blir spørsmålet her. Og det Tristana som målt dragene. Der kommer teleporten inn fra Keys også, mens Absolve, de må prøve å diskutere. Nydelig inn der fra Nebuleke, ser etter Charmian, finner kampen nå da. Og energy-positioningen her til Bifrost, nydelig. Og de vet at de kommer til å vinne fighten her hvis de fortsetter. Se på damage, kommer ut der fra Rehem, de chaser bare inn her. Og der kommer damage fra Tristana, får inn nok av dem. Men Bruland finner Rehem, se på damage! Rehem overlever så vidt ikke her. Og der kommer energy leder også. Og med sånn en undertørrete der, tider de har lyst på kills the damage, overlever ikke Stunt Guard inn der på Energy, og de har lyst til å chase videre, og der, Energy fortsatt I livet da, kan gå prøve, og defender Vast der I litt tid der med tre medlemmer. Og der svinner Absolve sin Telia Masterhåp, med mindre jeg har misforstått helt, jeg tror de måtte vinne 2-0. Energy der med Exhausten fikker ned fra tide, det kill, Ace går over, Tanu plukker opp den, respektert kill her fra denne jungleren til Bifrost. Nydelig spilt I løpet av denne kappen her, og det på vei til å bli GG. Game 1 skal gå over her til Bifrost. Der kommer chatten inn her, men det ikke nok. GG! Ja, det var ingen GG som kom tilbake fra Absolve der. Stemningen nok litt laber I den Discorden akkurat nå. Det her var ikke det de forventet. De skulle komme videre. Og de klarer ikke engang å komme seg til Telia Master sluttspillet. Det jo... Det krise, egentlig. For denne rosteren og... Uff. Antageligvis de lønningene de får. Uten at jeg vet noe om det. Det kan gå sånn at det helt feil at de bare bestemte seg for å kanskje ta noen paycuts for å... For å få spille sammen og ha et godt lag og ha muligheten til å prøve å kvalifisere seg, men... Ja. Det her et superteam. Du må si det, det skuffende. Det ja. For all del, det veldig imponerende Bifrost gjør. De spiller bare bedre egentlig hele veien, føler jeg. Og de har en bedre draft som gjør at de trenger ikke å presse. Du så hvor forced skuddet var til å prøve å gjøre ting. Han gikk under tørret, tok to tørret shot og prøvde å ganket opp. De fikk ikke noe ut av det engang. Nei, bra spilt der I hvert fall, Bifrost. Det lover godt. Kudos til Bifrost, det dritkøy å se på det. Yes, det fantastisk. De spiller bra, og det veldig deilig å se at et norsk lag klarer å gjøre noe decent I litt mer internasjonal sammenheng også. Yes, det faktisk, ja, og dette et norsk lag som ikke bare dansker, men det et norsk lag med tre norske spillere I hvert fall, som kommer seg videre nå, håper vi I hvert fall. Ja, tre norske I hvert fall. Ja. Så. Men med det der, Drake, rett før vi hopper inn I en liten pause, MVP, hvem var den viktigste spilleren I den kampen her? Jeg føler at Tanu egentlig gjorde ikke så mye feil. Tanu spilte veldig bra, Tide spilte veldig bra. HH hadde noen veldig clutch charms, spesielt noen flash charms som han valgte å gå for, som var really good. Honestly, det vanskelig å si hvem som var best, men jeg føler at... Jeg føler vi kan gi den til enten Tide eller HH. Hekarimax er vanskelig å spille. Selv om man må velge å være på riktig sted. Jeg
føler at HH spilte veldig bra. Ja, HH også der i midlen gjorde det ekstremt bra. Nei, jeg tror jeg må gi min til... jeg vil tenke Skude. Nei, ikke Skude, Tane. Men jeg gjorde det ekstremt bra der i junglen. Jeg fikk tenkt fint mot sånne laget som tappte. Altid det. Men med det, Dacrick, så tar vi en liten 5 minutters pause mens vi venter på game 2.
nå tilbake her for game nummer to mellom Bifrost, GG og Absolved. Og Dacrick, vi så jo hvordan game 1 gikk der. Og vi er straks på vei inn i Champions Select, og det er vi nå, vet du. Og med det så hopper vi rett inn, og der, og sånn. Da er vi på plass her inn i Champions Selecten. Oi. Her, ja. Og Dacrick, du kan jo begynne å se, fortelle oss litt hva vi får enda å se av lagene, og hvorfor, eventuelt. Det er noen som sier at det er over, og andre sier at det ikke er over, så vi holder litt på champagne ennå. Tror ikke hvem som har noen mulighet, selv om jeg tror matchscore teller før innbyrdes oppgjør. Men ja. Uansett så har vi to games, eller i hvert fall ett game til å se. Hvis Bifrost vinner ett av de, så er det i hvert fall ingen tvil. Men jeg tror kanskje Bifrost er videre uansett. Men ja, vi er ikke admins, og vi har ikke spurt noen admins, så det... Nei, jeg snakket med han ene, TV Masters admin, men han ville ikke gi noe svar før han hadde regnet på tabellen og sjekket ut. Ja, ikke sant. Ja, så bare være sikker. Men ja, vi er på samme sider, er vi ikke? Jo. Så da antar jeg at, eller det er i hvert fall Absolve som måtte siden dette gamet, så draften ser helt lik ut så langt. I sted så picka Absolve Tristana og Aliyah vel? Ja, jeg tror ikke de går for det samme. Jeg hadde Aliyah igjen, så vil de ha Hecarim, ja. Skute der, Rehe tilbake på Tristana, men han spilte jo veldig bra der. Det er en grunn, altså Talia var fryktelig broken en liten periode, men så når metaen begynte å skifte litt til mer Hecarim, og når du har en Ornn i tillegg, det er ikke lett å spille Talia mot de champions, altså. Selv om du snowballer early, så er du så vulnerable later on. Spesielt når du ikke har en Thresh, Thresh-pannen kom jo ut tidlig. Ok, de lokker Olaf inn i dette. For ikke at Olaf er den beste champion mot Tristana, men sure. De har jo nok en gang i Bruland på Rell. Altså, det er noe med... vi har forholdet bare sett ett game hvor han ikke har spillet Rell, er det sånn? Åh! Ok! Heimerdinger lokket inn her for Bifrost. Honestly, med de spillerne Bifrost har, det kan gå i tre roller. Tide, Neverlucky og Keys der, kan alle sammen plukke opp denne... Jeg tror det. Jeg vet ikke om Keys spiller det, men jeg er ganske sikker på at HV spiller det. Og jeg er ganske sikker på at Tide spiller det. Yes, vi har vel sett Tide spille dette her, ja, en del før. Spennende. Ok, Bard også. Det tror jeg betyr at Absol bare forventer at det er bot. Føler det litt rart å lokke Heimlinger sammen med Rell. Heimlinger er en sånn champion som ikke har noe imot at enemy team bare løper inn, og det er jo det Hecarim gjør, selvfølgelig. Men Rell vil jo gjerne gjøre det motsatte, så dersom det er en Heimlinger bot, så jeg føler at det er litt mismatch med support og champion, men ok, kanskje de bare skal spille for support jungle og roam rundt, men så svarer jo da Absolved med bardpicket, så jeg vet ikke helt. Må se litt mer av draften og se hvem som hvor ting ender opp. Men ja. Ariban fra Bifrost denne gangen. Åja, wow, what? Altså, Energy har for så vidt spilt en del Ari, men... har kanskje ikke lyst til å møte en Ari i midlane hvis du spiller Heimlinger. Det er vel... Jeg føler at det er Heimlinger-bot, altså. Men det er kanskje... Jeg vet ikke. Baiter? Det kan jo selvfølgelig fortsatt gå flere roller. Jeg ser ikke poenget med å sette HH på Heimer her, i hvert fall ikke så tidlig. Hadde det vært et svar på et eller annet, så kunne jeg kanskje sett det, men jeg føler at det er mer en sånn pick du bare picker for å ha push bot, probably, og så kan Rell begynne å gjøre ting med Ola. Og så en blind, ja vel. Jeg vet ikke om jeg liker det Jace-picket, honestly. Jeg føler at de bare burde lokke Orianna, og så kunne de vente med last picked up. Orianna hadde vært good mot Timer, det er really good sammen med Hecarim. Det er obviously nice med Tristana også, men ikke det viktigste, men altså... Jeg ser ikke poenget med å bare lokke Jace der. Jeg gjør ikke det. Og på andre siden, Ione også lokket inn her, og vi vet at Keys kan spille den i top lane, så fortsatt flex der mellom top, mid... Ja, men jeg forventer fortsatt at det er HO som spiller Ione, og at det blir Heimlinger bot. I guess... Jeg tror kanskje Heimer er fine inni Jace. Det kan være Heimlinger top.
Heimlinger topp der, og så Jon inn på midlen, og episode der vet i hvert fall ikke enda hvor de møter disse championsene, eventuelt RL og... Oda, hvis du lukker den åren der, så... Ja, det blir sånn som vi har forventet. Yes. Det blir Heimlinger bot og Jon topp. Nei, mid. Unnskyld. Og de bare lukker, altså de driter i den J-spikken. De spilte aggressivt topside i stad. Denne gangen så det til og med både physical damage... Eller er det det? Oh. Men Karthus lukkes inn der i, til slutt for episode. Det kan være Karthus min jungle og Hecarim top, men det ser ut som det blir Hecarim jungle. Ja, det blir nok Hecarim jungle, og så tror jeg det blir Reie som spiller Karthus bot, og så er det Energy med Tristana mid, og tror jeg. Vi har fått høre at det litt problemer med å swappe, så håper lagene swapper i tide her, men... ok, vi vet ikke hva som skjer her, men hvis det er den heimelige botten på Tide, så Reie der... Nei, det blir sånn som dette. Reie som spiller Karthus bot. Honestly, Karthus burde probably være fine inn i heimelige. Kan sikkert bare bruke et par kuer for å knocke ned de turretsa. Og jeg tror du outrange er ganske greit heimelige. Så... Jeg liker det picket, og du trengte litt magic damage inn i det teamet, men samtidig, jeg tror ikke Keys trenger å bry seg så veldig om den kartusulten early. Keys har en veldig enkel jobb. Han er blueside. Det betyr at det er ikke så lett å ganke han topp. Han har ikke den, altså det, du vet hvordan map er på blueside, ikke sant? Så det er ikke lett å ganke topp med som Jace Hecarim. Da må du ofte dive, og det er ikke lett å dive en Ornn som bare kan bygge armor. Så jeg føler at... honestly, Bifrost kom ganske greit ut av det. Eneste er jeg liker botlane til Absolve. De har også Bard som kan prøve å gjøre ting sammen med Energy. Eventuelt også sammen med Skude. Så de har mulighet til å få ting på mappet. Selvfølgelig Karthus er litt utsatt for å bli divet, men han kan kanskje klare å trade tilbake. Og, altså, Heimlinger er jo gjerne et sånt mer neutraliserende pick. Ikke det mest aggressive picket vanligvis. Så... Nei, honestly. Jeg tror Bifrost kom greit ut av det. Igjen, bare på grunn av topsiden, og jeg tror HO kommer til å overleve mid. Han har Doran Chill, han har Fleet, selv om han spiller mot Energy Tristana med Plastic Attack. Så Energy har ingen Ignite, han er ikke så. Jeg tror han kommer til å klare å sustain det. Eneste... Kanskje litt skummelt, for jeg tror topp kommer til å bli useless ganske fort. Jeg tror ikke han klarer å punishe Keys hardt nok, så det ligger veldig mye press på Skude her i early game uten at han har så veldig gode muligheter. Så honestly, det er Persson som må være X-faktoren her og kunne roam litt rundt på Bard og prøve å gjøre et eller annet. Det skal bli spennende å se Bard tilbake i pro play, for det er en stund siden vi har sett. I hvert fall jeg personlig. Og samme Heimlinger her på botlane Tide. Altså har jo spilt mye Heimlinger før, og vi vet at han kan spille den champen her ganske greit. Men... altså, dette er competitive da. Så det blir jo veldig spennende å se hva som kommer til å skje der. Skuden startet offside, det gjør også Tannu. Men Tannu starter solo her. Ja, solo er fine for Olaf det. Det gjør også at Keys kan pulle waven, og... gjøre at wave-staten blir slik som han vil, at han kan ha waven foran tørretten sin, probably snart. HH kommer nok til å slite med å farme early, men det er whatever. Se på energy her inn på midlen. Får inn et attack til der. Ja, HH gir litt vel mye damage der, unødvendig. Han trenger bare å steppe vekk. Men ja, jeg tror ikke det kommer til å skje så mye early. Jeg tror honestly Karthus burde være fine mot... en liten pause. Yes. Og med det så hopper vi bare tilbake. Så vi venter. Lag på jungle. Hvem? Skude som lenger litt. Yes. Da er vi i pausescenen mens vi venter på å komme tilbake. Det er klart. Så, er du klar over det? Men ja, jeg liker kartuspikking inne heimer. Jeg kan se hvordan det fungerer, og jeg kan se for meg at det er fine. Det blir litt sånn som å pikke Syndra inne i heimer. Bare at han er litt kortere kolen på kur, og ikke kan flytte til Rødt Sages. Men ja. Nei, jeg vet ikke. Nok en gang så er det Reie som må even i late game hvis det her skal gå. Det er alt for lett for hele laget til Bifrost og Big Armor, egentlig. Yes. Du får Tabis på hvert fall de to topside. Yone og Yasuo er ikke noen glad i å bygge Tabi. De vil gjerne ha den ekstra attack speeden på grunn av Q-en sin, men
Det hadde ikke gjort noe med et par tabis her på HH, men jeg tror ikke han kommer til å gjøre det. Nei. Heimer kommer til å få seg en Hourglass. Hourglassen kommer også til hjelp mot kartetulten, altså... Jeg vet ikke. Jeg føler ikke at Hekarim har så mye follow-up her. Og hvis han diver inn disse championsene, så blir han fort lokka ned. Hmm. Nei, noen ganger jeg liker Bifrost sin draft bedre. Selv om kartuspikket er nice, og Bard kan klare kanskje å gjøre noe, men... jeg føler at det er såpass mye lettere for Bifrost å vinne, sånn som forrige gamet. De trenger ikke å gjøre så mye early. De trenger egentlig bare chille, og så bør fights at senere gå greit. Da er vi tilbake igjen. Yes, vi er det, vet du. Og kampen her sitter i topplane, spiller Jace ganske kontrollert her, og det er jo egentlig det vi forventet å se fra episode der. Mange gode spillere som kan spille kjempene sine, men forrige game gikk det litt dårlig. Spesielt der i topplane for kampen på Renek. Denne gangen her så har han litt mer kontroll også. Spiller veldig mye mer aggressivt også. Og så TNG også i Miklin har stålkontroll på Waven, og dette er sånn vi skal se når det er en Yone. I andre kampene vi har sett så har Yone fått lov til å farme tidlig, men denne gangen her så er det Energy, og Energy har mye erfaring. Og vi ser det på Waven. Ja, men HL får jo fortsatt lov til å farme, han har flit, han har Doran Shield, så han klarer seg greit den lanen, og det er fine å gi for CS early. Det kommer ikke til å resultere i mye. Du ser at kampen får en cheat recall topp her, inn i minste, så det er nice for han. Der flash inn der, Brula nå da. Går inn CC og flash ut fra Persson, men mulig de kan tørre tilbake her. Rehe blir stønt opp der da, og Heimerdinger flasher inn der. Har litt forkilt seg, first plug door over til Bifoss her. Og det er også Brula som går ned der, kampen med et veldig tidlig teleport der. Så Til går tilbake over, Keith også med teleporten, men skuddet er på plass her. Tre medlemmer nå da, fra Absolve og Carpenter som dør inn der. Se på Tanner, leder og dollkill over til topplaner. Nå er det Tanner som går for disse early gangsa, men denne gangen så har... har kampen allerede fått backa, og toppwave er ganske boom nå for Keys. Keys fikk ikke backa først. Det er really bad for topp. Også Karthus er fortsatt really strong. Han, du ser han flasher inn igjen, han vet han kommer til å dø. Han flasher inn for å deale mer damage, og han får tradea tilbake kill på Grudan. Og skuddet var vel fortsatt, jeg tror skuddet var level 4, han var kanskje greit, han ble det kanskje i fighten, men det var en level 3 Olaf. Ja, Heimerdinger er really useless i de fightene. Altså i hvert fall når du skal prøve å chase inn i enemies, ikke sant? Det er jo mer å spille bakover med Heimlingen, men altså, bare den flashen her fra Rehe inn i, tilbake inn der. Det var vel teleporten til kampen som var det viktigste der, men også det at Heimlinger er så useless i disse extended fightsene, når han ikke kan, han kan ikke bare flytte turretsene sine sånn ut av det blå. Han er ikke sånn som Karthus, som bare all damagen bare følger han. Så. Really good teleport av kampen, som egentlig får det gifta til han, siden han allerede hadde cheat recall, og du ser den waven topp. Altså, Keys er ganske... det der er ganske kjipt. Heldigvis spiller han Horn, så det er liksom... Kulen her, kampen har ikke flash for Jace. Tanu går inn enda nøks der, men det er en support som sitter og venter. Ja, vi snakket om Bard på tidligere roms. De kan ikke gå for Diamond, for de vet at Bard er missing. Han er stor også som Warn, selvfølgelig, men ja. Really big E av kampen, som gjør at han ikke blir knocket opp, og han får lov til å farme hele den waven, og det her er en svær race. Han er veldig snowballet etter den teleporten. Og Karthus holder Rehe på måte. Han får lov til å farme i EV-tonen her, på grunn av Karthusen som gjør ganske mye for ham. Og det er jo Tide spiller Heimlinger. Heimlinger er ikke den mest aggressive champen. Så det er bare... Se på Rehe her, leter etter EV igjen mot Tide, men finner ingenting. Men jo, altså... Rehe skal virkelig flyse den viben, men det koster den mye, håper jeg. Heldigvis barnen her da kommer til å heale opp en del her. Heale opp en del. Men han vet at skuddet er på vei botside, men det betyr jo også at Tanu må komme seg bot snart. Ja. Nevløkki, Energy, ult der fra Energy, ser på turn tilbake, nydelig der da, ulten over, men merkelig kombinasjon av ability som går gjennom der, og... Nei, men han fikk en exhaust uten tillegg, så det... Åh, flash der fortsatt tilgjengelig fra Energy, må kanskje bruke det, flasher vekk der, dodger unna neste øks da, og bottom lane turn her, Seba, der så, de har lyst til, der går til over, og det er Rehe som dør først i fighten her, i bottom lane, Tide skal til å dø til, skuddet tilbake der, og Brula prøver å komme seg vekk her, men kills, det fortsetter å gå over til Absol der. Chase videre, ja. Men rask Brula kommer seg ut. Ja, men de går for det, selv om de vet Persson. At de ikke har... Ignite ikke ned der. Jeg tror ikke du skal gjøre dette her. Persson har ikke flash på barn. Det er en død barn der, og en Bifrost. De gir til over til Nevlucky.
honestly litt overaggressivt av Bruland, selv om de får kille på kartet der, så burde de vite at Hecarim botside etter at måten Reie spilte på i sted. Men så bestemmer Absolve seg for å trove det tilbake ved å overchase inn i River, og Bard bare... Silver Gates der inn i dragen her. Ultimate TV for å skude, prøver å få ta der. Damage over, får ett kill! Og Rea her er på plass her. De har lyst til å få Gates en Neverlucky, og så kommer han, men Rea prøver å overleve, prøver å falle, og får ett kill her! Og det går over til... Neverlucky plukker opp den, ja. Og så vidt han får den her, men Rea dør en gang her. Har allerede tre defs i denne kampen her på 7 minutter. Veldig mye. Ja. 30 farm og 3 death. Han har fått et par kills og et par assists i det minste. Men dragen går over til Bifrost, og det er en really big drage. Mountain Drake er så strong, spesielt når du har 3 tanks igjen. Og probably også kommer til å bygge en Hourglass på Heimlinger, så... Ganske big. Og gold det er bare 1000 gold i favor Absolve. Mye av det er nok på denne Jason. Yes, det er 1000 gull i lommene på Jason her. Det... Ja, men jeg vet ikke hvor mye den Jason her kommer til å bli gjort senere. Altså, Keys kommer til å kunne bygge ganske mye armor. Så selv om det er en svær race, den kommer nok til å trenge et par items før det blir veldig relevant. Ser ut som Bartels er på nytt. Nei, de ser etter Soften her ikke på nytt. Det var altså Absolve som så til Soften for i game her. Men det blir Punisher da, Rea ja, og... Det betyr jo at det går en del Blades Gold over, og de mister også en... I hvert fall en wave bot. De kommer til å få Herald for det. Kanskje det er verdt det her egentlig, fordi Karthus ikke klarer å pushe turret så veldig fort. De får to Blades. Heimer kommer kanskje til å få én, jeg vet ikke. Nei, det er kanskje ikke verdt det likevel for Bifrost. To plates for over. De mister minst en wave, så... Vi tilgjører Bard. De kommer ikke til å gjøre så mye med denne holden, antar at det blir litt gold, så... Se på. Ikke den beste traden, men det er vel sånn ish even, I guess. Men toplin diven er mulig nå. Hvis de faktisk ikke klarer å dive topp da, hvis de klarer å slette ned Jason her, så er det 100% verdt det. Oh, men se på botlet. Hva er det som skjer her? Key ser til Emen mot Rea her, men Rea er veldig dypt her. Der kommer også skåten her. Rea tar enda tørret skudd her, stønnet over under tørret. Det er et kill som skal gå over kuen der. Og Rea plukker opp det. Fint spilt av Absolve der, og på andre siden av kartet. Keys bruker hele damageen sin mens exhausten til Rea går, så han får ikke gjort så mye mot Rea. Og en lett kill plukket opp, og selv om de får denia litt CS til kartet, til Jace, så føler jeg at det tradet her er ganske greit for Absolve. De har fått 3 plates nå, de fikk et kill. De cleaner opp enemy jungle. Jeg tror ikke Absolve er veldig misfornøyd med dette. Flash der fra Bruland, forser ut kampen sitt langt der. Kan fortsette å pushe noen på toppen. Flashen er Jace da, men Jace kommer fortsatt å klare å plukke opp denne waven her. Det er på en gate på midlige skude her da. Nydelig. Ganken er tilgjengelig. Neverlucky tar veldig mye damage. Dette er Neverlucky som kommer til å bli gate på med skude under tørte. Der han tar et av deg og kommer seg vekk med ultimate og overlever. Å, så fint der skude er i livet. Jeg skulle til å begynne å flame skuddet fordi han ulta sent. Jeg tror han kunne ulta tidligere, og så kommet seg ut fra tørreten det siste dørenshotet, men han overlever den akkurat. Jeg er close også. Men ja, det er jo en fed Hecarim. Det er en fed Jace, selv om Jace har ikke fått lov til å farme så mye de siste minuttene. Men, ja. Ja, 83 CS fortsatt, selv om han ikke selv om han har blitt zonet fra veldig mye CS der i topp. Si litt om hvordan kampen, eller champen, har det nå i topplin. Energy også på midlin her, begynner å se litt artig ut på Tristanaen og... Altså, jeg bare sinserer også den her nå til Absolve. Den ser litt skummelt ut her for Bifrost. Reie fortsetter å bare sitte bort her da. Får enda en plate, enda mer solo XP. Absolve er gode til å bare finne måter de kan funnele mer gull inn i Reie. Selv om, honestly, det var Bifrost som initiated dette gamet. Skal han få hele tørreten alene, som det er... Ok, han er til det siste der, da. Hvor er det? Det er ikke first tørret, men det er fremdeles mye penger over en Karthus. Og Karthus er en veldig gold-hungry champion. Og se på midlen også, med energy og kampen champion her. Går inn etterdekket med energy, og der tørreten den tar enda plating som skal gå over. Neida, får den ikke. Gis her da. Ja. Energy er fremdeles ikke et item enda, men han nærmer seg vel.
Kampen ganske sterk. Sitter på tåra til. Sitter på Eclipse. Reia veldig sterk. Til å bli drept så mange ganger årlig, så sitter han nå på 1 kog only over Tair. Merkelig hvordan dette spillet funker. Dør 3 ganger og sitter med CS med gold lead. Ja, det er viktig å bruke passiven din når du spiller Karthus og Sion. Så. Veldig. Og se her da, Legget lagene 4 medlemmer, og de har lyst til å teste Draken her da. Fredskunder til den stående, Skude første mål her. Ultimate fra Keys, der finner inn på backline, Skude har fortsatt. Nei, enda ikke tilgjengelig med Ultimate der. Stor cola, men se på denne siden her, Bruland nå leter etter. Fantastisk turn her, Bifrost! Så mye CS som kommer ut her, men Envry også på backline, og det enda flere kills, frem og tilbake her. Og Envry nå da, se på homo-kommer fra begge lagene her. Tanu leter etter triple kill her til jungleren, og leter nå etter backline nå, Ace! Fra Absolute Energy. Hvorfor fighter Bifrost her, da? Det lurer jeg på. De mister CS-top. Det er en drage selv, men dere, altså, hvis du ser på items av enemy team, HH har fremdeles ikke et item. Hecarim var really strong, Jace var really strong, Keys veldig lite strong. Nei, jeg vet ikke. Jeg føler at det var... altså, selv om de fikk den drømme-re-engagen av Bruland og yes. H trappel 2 med ulten sin allikevel, det har jo ikke noe sikkert ikke de har noe damage å følge opp med. Så jeg føler at det var en litt sånn overaggressiv re-engage. Jeblik har ikke flash her på Ion, men prøver å komme seg vekk her. Har ikke ultimate heller. Nå blir han negert på her, og der kommer Carpe Circle. Jeg tror dette kommer til å være ganske gratis kill over. Går inn killen der, kampen, og inn på backline der. Tiden med teleporten blir bare one-shot da, med en gang kommer inn der. Det faller litt sammen for Bifrost, så det hadde vært gøy å få bekreftet fra admins om det faktisk er over eller om de har noe å spille for. For akkurat det gamet her faller fryktelig bra når du får Bifrost. Så hadde... Altså, det er jo spennende hvis det er... Det blir fortsatt litt i suspens på om det har noe å si eller ikke. Ja, så bare antar at det har noe å si. Det virker mer spennende uansett. Bruland leter etter engagen her da, har flash tilgjengelig på redden, over veggen der da, Tanu leter nå etter engagen inn på topplint, kjempet, har ikke flash, energy, går også et kill her inn på keyzone, du ser på topplint, det er et kill og shutdown på kjempet, og energy plukker opp kill der på keys, det fikk vi ikke se. Nei, vi ser også at Reia har kjøpt seg Medjais, så nå må han kanskje prøve å tenke på å slutte å dø så mye. Vil du forresten? Men han sitter jo allerede på 13 stacks, så han hadde ikke farmet litt på dagskillen for å komme redde. Nevlucky ser etter energy, men jeg tror ikke du får noen kill der, Nevlucky. Bare damage tilbake. Nesten så han dør tilbake. Men jo, har du lyst til å sjekke? Jeg skal bare se på kill her. Hvis du fast at det ikke skjønner. HHL fighter Krugs nå, det er veldig close fight, men det ser ut som HHL kommer og alt on top. Får vi så her for å se det. Ult mått, Skude chaser, bommer ulten, HH kommer seg unna. Ja, ser ut som Skude kommer til å dø for denne overchasen. Se på botten her, som du sa, Skude der. I veldig dypt her, får ikke inn turnen og ta den. Plukker opp dekk i det. Hvor timer? Hva er du på timer nå? 14.50. Jeg er 4 sekunder foran meg. 57, 58. Ja, perfekt. Og se på Reie med kills det da! Bruland bare dør til det der! Og engage på bakken her. Energy, men det er en veldig skummelt tyst av da! Men får kill her! 1-1! Og det er bra spilt av Tanu. Vet limitsene sine. Ja. Plane, kampen, ikke noe utmøtt på Nevlucky. Det føles ut som de ikke har noe spillet på begge lagene, slett. Sånn som de spiller da. Men det er veldig skummelt, Nevlucky. Hva er det du gjør nå da? Damage inn der, får inn! Får og dør tilbake her! Nydelig spilt her av Nevlucky i topplane. Og det her ser nesten mer ut som soleku enn det gjør noe annet da. Knakk anklene til kampen. HH knakk anklene til kampen der. Han flasher perfekt inn i busken, og så Q'er han tilbake. Og kampen når han flasher inn, så blir han instant knocket opp og kan ikke gjøre noe. Og killet går over til HH. HH er fremdeles ikke titan, men han er så sterk med alle komponentene sine. Akkurat spilt der av norske midlene her. Gøy å følge med på det. Var nesten litt forvirrende når du sa det. Det knekker anklen etter kampen, hørte jeg, og det... Nei, det håper jeg ikke. Men se her da. Smarten går over. Skude får en negage her da. Bruland også leter etter nå da. Pressen også blir lokket ned der inne i pitten. Du kan ikke fortelle meg at de spillerne her har noe spiller for sånn som de holder på nå. Det her ser jo ut som de bare har det greit.
Kis, utfører der fra Persson, leter etter backline stun der, og de får altså tid der i starten av fighten. Kampen, kampen fortsetter å lete etter nære. Her kommer Karlsson, leter etter backline. Åh, se på damage der! Til Olav Sade inn på backline der, og fortsetter, men det ikke nok, og der kommer kampen inn, og så leter etter flere ting her. Kis går over til Nemlucky. Ja, det her verre enn solo-kyr. Se, Energy hopper over der da. Du kan ikke fortelle hva han har noe spillet for. Ok! Nei, det... Nå det litt vel for mye hint her til at det... Det der så ikke helt riktig ut, nei. Nei. De ser litt ferdig ut i hvert fall. Spesielt skuddet, og også litt energi etter det der. Yes, det her var interessant. Drag om 20 sekunder da. Men det blir jo å kommentere et solo-kick game med teamnavn da. Ikke så... Jo da. Ja, jeg føler honestly de hadde følt at jeg hadde mer å spille for om det hadde vært et solo-kick game. Men, ja. Vi ser også på Bruland her. Ikke så veldig mye som skjer å toppe i play-en, og da Tanu leter etter champen. Drage er samtidig mål på andre siden av kartet. Slå inn her, champen ser til hjemme nå da mot den Olaf med Tanu. Er så stor her på Olaf! Går inn en nattkill. Drivebreaker er veldig nice her. Ultimate tilgjengelig på Persson, jeg tror ikke Kis kommer seg vekk her, men Skude bare fortsetter å løpe ned der. Damage over, Skude har lyst på dette killet. Ja, Skude spiller faktisk Conqueror, ikke det? Jeg er så vant at vi ser face-resjekker i nesten hvert game nå. Jeg guess de er meningen å spille med 3-4 melees, og da er det også lettere å få til neste runes. Men... Følg det fine the game. Reie der får inn stønnen inn på... Kide får inn stønnen der på Reie. Men Persson er der for å defende, der kommer teleporten inn også. De har lyst til kille. Brula nå da. Og Olafen her, Tanu har lyst til kille inn på Reie. Får inn øksen der, enda kille over. Og inn på backline her, Chappen ser etter Kide, men det der er ikke helt riktig. Men Botlim, Energy fortsetter å pushe på Botlim der. Nei, det ser ikke ut som vi trenger å stresse så mye med det. Nevelucky. Fighten fortsetter. Stor ut her fra skute inn på backline. Får inn et kille. Brula med neste mål her. Double kill til Energy. Veldig mange kills i den kampen da. Energy hopper vekk her, det er ikke for det er for siden. Tide fortsetter å lete etter mulige ting da. Men Tani på backline her, leter nå etter Persson. Og Skude flasher vekk her for å prøve å se etter Tide. Men finner ingen der, og prøver å løpe vekk. Der kommer Karlsturter. Tide tok en kill der, og Tide dør i fighten. Se på Energy også mot Even der. Finner enda en kill over på Tani. Fighting! Dette her er... Altså, det er jo umulig at dette her er et seriøst team. Nei, jeg vet ikke. Det er Karthus, Tristano og Jace. Og det er mye sånne solo-queue champions her, så det kan se sånn ut. Men det er et par av de playsene som er litt mistenkelige. Men ja. Keys fliser på Inid og bare koser seg. Baron og Spawn og Energy slakt. Honestly, Energy og Reie kan slakte den Baron veldig kjapt. Med de items de har nå. Men ja, Keys har ikke teleport enda. Så er det Keys til. Han bare farmer, hva mener du? Nei, han bare står stille og så på alle minions. Han går ikke farmer heller. Se på mulig hva som skjer her da, Byershot. Assault har startet Baron, Byershot prøver på dette her, men Olaf er veldig mål her. Der er turn tilbake, Energy. Og backline Bruland inn her, leter etter mulig player. Skuder finner fjeren der inn på Nevelucky, så prøver å komme til vekk her, men der går Gils der. Skal til å begynne å gå over, Energy fukker opp første kill i fighten her, Nevelucky også dør. Og Kisa får inn et kill allerede nå med denne svære orden her. Og Lin leter etter backline, enda flere kills går over. Og Energy og Assault, det er dobbelt kill til Skuda. Ja. Jeg har ikke mye så lenge. Det er veldig... Veldig mye rart som skjer. Dette her... Jeg ser ikke ut noen vanlig game i hvert fall. Det er helt sikkert å gjelde følelsen. Det er nesten 5 over 50 kills, ja. På 20 minutter, så... Ja, det blir jo litt. Altså, men dersom dette er ikke, altså hvis det ikke er over, så er jo det veldig interessant da. Nei, men jeg tror det er alt. Jeg tror ikke vi trenger å snakke mer om det. Jeg tror Bifrost er ferdig.
Nei, jeg tror Absorb er ferdig. Fordi jeg er nok så sikker på at Gamescore teller over innbyrdes oppgjør. Jeg tror også jeg så noen skrive på Twitter. Jeg tror det var kanskje Skuda at de måtte gå 2-0. Så. Det er i hvert fall mange som tror at det er over. Så ja. Bifrost da, leter nå etter kontroll over dragen. Hvor drager er i forhører av Absorb? Og nesten ikke upbreaking på dem. 1 minutt der, se på energy. Og har lyst på Kis, veldig mye damage kommer ut fra den frustanen her. Jo da, se på dette her, men finner ikke killsene. Nei, Tristana er kjapp. Skjønner jo egentlig hvorfor Tristana har blitt såpass strong etter moment, når det er ting som hacker inn Dragonball og kanskje litt tanket opp. Ja, og Nelry da. Kinner altså blir funnet der av midlane, nei, junglerne her. Faen, finner et kill. Og leter nå etter tørte, hva? Ok, yes, dette er definitivt ikke det mest seriøse game vi har sett i løpet av Taylor Masters. Men ja, at Tristana har den Q-attack-spill-steroiden sin, og du har også Kraken Slayer, og du har Lord Omnix. Det må jo være en av de sterkeste to items på X-ene i spillet etter moment. Selv om du har armor, så har det ingenting. Nå er ultimate her på Tannen, og prøver å komme seg vekk her. Blir stålet over veggen her, Persson. Der med... Hva er Tannen der egentlig? Tannen kommer til vekk her med Nebløkken, og så finner Reie der på Firefruiten. Har ultimate tilgjengelig, da. Så det her er nesten skummelere enn det virker som. Tannen prøver å flashe vekk her. Chapman da leter etter backline. Ruland nå, første mål i fighten her. Skude. Plukker opp enda skill her. Ja, og Dragen tidlig sitter og venter. Har ultimate... Nei da, den er på 2 da. Veldig kummelt. Leter nå etter Olafen. Ta nu. Må bare løpe vekk her. Skude. Leter etter stil. Smite over der. Skute før. Ser ut som Kisar er på tur i junglen. Ja. Ja, ja. Vi er fortsatt oppe i 2 kills i minuttet, så... Ja. Nærmest fort 60 kills her, på 23 minutter. Ja. Ja, ja. Uansett, se på Tanu og Keys der. Prøver å lete etter noe spicy ting nå. Finner ikke noe helt enda da, og... Ultimaten til Tanu der. Der, ja. Treffer ikke den personen vi leter etter engagement energy. Nå da alt for dit der. Han flasher lenger på Tristana. Kommer seg vekk nå da. Og Kis her. Kill går over. Tristana er allerede død i fighten her. Og se på damage som fortsetter nå da. Champe plukker på enda et skill der. Og... Ja. Men det betyr jo at vi kommer til å ende opp med en banger game 3. Som ikke har noen ting å si og begge lag ikke tar seriøst. Kanskje admins kommer inn og sier at han noen sier litt mer, bare for å få noen kommentarer. Nei, de må nok fullføre den, eller? Ja, ja. God. Nemlig ikke finner Reie der inn. Altså, Anders kan jo hende at vi får slag til å starte seriøst, så at det er Absol. For det er Absol har snowballet litt, men det er sånn noen av de tingene de gjør er bare litt sånn vel... Litt vel carefree, så det er sånn, det blir litt rart å se på, sånn at de er så langt, de er såpass ahead, og så er det fortsatt ganske mye fjes. Det er derfor det ser litt rart ut. Bruland da, finner ikke de to som backer i busken. Vi også har flert det på turn her, Chapman finner tid også på backline, Henry er ute her. Bruland kommer til å dø her også, og Tukis går over til laptop. Ja. Dette er Baron om 1 minutt og 44. Sitter bare og venter på det. Jeg tror ikke vi når 3 kills i minuttet, for nå begynner deathtimerne å bli så lange. Men ser ut som vi klarer å holde 2 ut game i hvert fall. Åh, Tanu, energy. Det er veldig skummelt å løpe inn mot denne Olafen her. Se på der, men ta energy. Jeg får sitte i livet her, men kjøres han over. Tanu plukker opp den. Og energy er død der, men hele Bifrost da. Kommer supporten, døren er tilbake. Energy får kill også mot Tanu. Og nemlig ikke er nett på deg. Keys også. Prøver helt til her. Og Rampage til Champen, som nå leter etter toppvinneren til Bifrost der. Ender opp med Odio. Ja. De prøver veldig hardt. Skal vi se om min... Nei, jeg tror fortsatt det er for vanskelig å komme i 3 kills i minuten. Da trenger de jo 90 kills på 30, så det... Jeg tror ikke det er mulig når det er så lang death timer. Og... Kampen, der skjer inn der. Har litt på tide med en tørrete der da. Prøver å overleve.
Flash der tilbake også fra Bruland. Hjelper Karen sin, og det et nytt kill. Altså, de prøver i hvert fall det quick. Det sikkert. Få litt all-chatting her også da. Energy kommenterer på at the bush is your friend, sier han til Tanu, fordi every bush I walk into, you're there. Crazy. Tanu har catchet en face-checking energy ganske mange ganger, tror jeg. Så det er en melee-range Olaf inn i Tristana, som har ganske lang range nå. Det er ikke det beste med Tristana, obviously. Nei, og, altså, Tanu har 11 kills denne kampen her på Olaf. Og er meget skummel. Absolutt å se på Baron-buffen her. Ser nå ut til å være neste måned for begge lagene. Report er Neverlucky ser etter backline, men det er ikke med Energy også. De har lyst til å se etter turnen her. Og Persson også med barn her. Har god positioning. Olav ned på backline. Energy har ikke flash for Susanna. Blir engaged av backline. Men får inn kill der uten å dø der. Og ser på skuddet også. Ender med å dø der til Tide. Men chase videre her. Og treffer Tide med nydelig ut der. Persson. De har dobbelt kill til Carpus. De plukker opp den. Og dette her ser ut til å være GG. Ja, er det gamea? Hva tenker du om det siste gamet? Blir det litt mer spennende da? Jeg håper vi ser det. Hvis det ikke har noe å si, så håper vi ser noe gøy ting da. Nei, jeg vet ikke. Vi fikk jo en heimling her, jeg vet ikke. Nei, honestly, jeg føler at jeg kunne vært en bifolkstraff som var normal. De følte ikke var veldig normal. Se på grunn av også leter etter flere ting her, men Rey er der, enda kjapt med bort med killen. Jeg vil ikke se etter flere ting, prøver å tørne, men killen går over til laptop. Og Nexus skal... Jeg føler at skal... vi fikk noe annet enn vel, hvis vi ikke hadde vært helt seriøst. Yes. Tanu leter etter Spine her, har lykke for Rey, får nesten killen her, men får det Jonas-typen med øksen her, får inn siste killen der. GG er det straks når Absolve er, de fullfører. GG Weapon! Og vi er på vei ut av den kampen. Og, ja, det var en interessant kamp, Dakrek. Ja. Det var en banger. Det er ikke noe smil om munnen din er sent, eller at du ikke er helt... Nei, det... ja. Det var en banger. Yes. Har du kontakt med noen admin, så vi bare kan få finne ut om det er bestemt, eller om det er ikke. Det hadde vært nice å bare få det 100%. For det er noe vi snakket om vi ikke vet, eller om vi vet, eller så mange ganger. Hvis admin, du sa du snakket med en admin, men han ville bare regne på det før han ville si noe. Men ja, vi tar vel uansett en pause, gjør vi ikke det? Det gjør vi, vet du, Dakrek. Da er vi tilbake om cirka 5 minutter. Så bare ny highlightsene fra denne en spesielle kappen. Så er vi tilbake om 5 minutter. We'll be right back.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a start, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Så er vi tilbake her for game nummer tre av denne spesielle serien Dacrick. Og altså, vi har jo fått sett en del spesielle ting i dag, men altså, det er jo litt forvirrende. Vi har prøvd å finne ut av dette her nå, med hvordan alle disse tiebreakers og litt hvordan det funker. Men vi er ikke helt sikre, vel? Altså... Fordi hvis Absolve vinner det gamet her, så kommer de... Da kommer Absolved, Bifrost og London Esport til å være likt. Anyways, ja. Men siden Bifrost har bedre matchscore enn Absolved, og Bifrost vant head-to-head mot London, så tror jeg Bifrost fortsatt er videre, men jeg er ikke helt 100%. Fordi... Fordi roundscore, eller head-to-head skal telle først, men siden det tre som tied, og hvert av laget har en win head-to-head med det andre, så blir det roundscore som må telle. Og da er det London og Bifrost som er ahead. Og Bifrost har head-to-head mot London, så... Ja. Nei, ja. Hvis Bifrost bare vinner en game her, så er det mye lettere, men jeg tror Bifrost er videre uansett. Altså. Ja, det virker sånn, men altså, det kan jo hende. Det er en mulighet for at det ikke er ahead, men
Jeg tror det er Dan, men vi får se. Denne gangen så er det Bifrost som velger side, og Bifrost har valgt Redside. Vi ser fortsatt samme bands, bare at denne gangen så banner Absolve Tristana, og Bifrost banner Hecarimen, og Absolve ender opp med en first pick UD. Bifrost svarer med Karthus. Karthus er vel en av mainchampsene til Tanu, og de får også en Lucian som de da tydeligvis flekser mellom i hvert fall top og bot. Spennende, og Uber-skuder skal til lokken her. Lurer på hva de kan finne på nå. Altså, Tite er vel som kommer til å spille Karthus, Neverlocker kan vel plukke den samme Tanu også. Har vi spilt Karthus? Åh, er det sånt da? Ja, det er Tanu. Jeg antar at det er en Karthus jungle, men det kan være... Det kan være Karthus bot også, selvfølgelig. Men siden enemy picker Uber, så føler jeg at det er ganske greit å bare spille Karthus. Med dette her nå da. Fortsetter nå nærmere. Barden lokkes inn der. Og, ok, det lukker Karma og Bard, så de vet at det er Karma mid, probably. Det ville vært overraskende om det var top, men ja, da får du en sånn... En udyrkomp, I guess, så de gjør litt mer sånn som første gamet, hvor det er Usk Ude som skal rundt og gjøre ting, og så skal han få hjelp av Persson og Energy på Karma her, antar jeg. Og Gise får vel lokket seg en Gnar tidlig i kampen her. Det blir interessant å se hva han velger å gjøre med den. Ja, de locker Gnar, og så kan de banne to counters. Kampen sin Camille blir fortsatt banned, og så kan de banne en champion til mot han. Fortsetter nå uansett da. Altså dersom dette er faktisk liksom har noe å si nå, så er jo det katastrofalt at Bifrost ender opp med å tape game 2 på den måten her. Det er ikke helt bra, men alle staden der. Men så utvilker jeg at Bruland skal få en ny engage champ og Merell ut av kampen her, så kan vi lure på hva Bruland kommer til å spille der i bot lane. Å, vi får endelig se Bruland på en annen rel, det er jo nice. Ja, ja, han har vel koset seg på den champen i et par kamper. Nei, men altså, det er jo den beste supporten etter moment, og han har fått lov til one-tricket det så lenge, så... Vi vet jo egentlig ikke hvor god Bruland er, føler jeg, fordi han har bare fått lov til å spille en sånn broken champion så lenge, og han har ikke trengt å vise noe annet, så... Jeg gleder meg til å se Bruland på noe annet, så kan vi se litt mer hvor god han er. Fordi Bruland har en ganske enkel spiller. Den går vel kanskje over til Bruland der i botlane, Galdion? Det kan være... det kan også være mid, sammen med... Nei, jeg føler at det probably er en Galio support, ja, men de kan jo flexe det hvis de vil, da. Jax, nå som andre siden der. Kampen går på Jax her, inn i Norren. Det kan bli spicy i toplane der med Udun også, det er mange kills som kan gå frem og tilbake der, og... Senna, vil du se det? Høres ikke et sånn helsikkert. Jeg føler ikke at Senna gir så mye mening med Bard. Ja, ok. Ja, de lager okay. En Kog'Maw her, så... Jeg føler at de lokker litt mer sånne ting fordi de har lyst, enn fordi det er det beste, kanskje. Jeg føler ikke at Kog'Maw er det beste picket akkurat her. I guess det er fine. Det er obviously kartesulten annoying. Gnar kan være annoying når han hopper inn. Det samme kan Galio, og du har jo ingen... super god disengage, ok. Det ser ut som det ble Galio bot. Det ser ut som det også blir en Nocturne mid, tror jeg. Nocturne mid, eller eventuelt også Nocturne jungle med Tanu tide på... det her er jo... Veldig... Ja, du sier at det antagelig er en Nocturne mid der, men jeg ser fortsatt muligheter her for at Bifrost de kan shoppe den rundt så mye... Ja, altså de kan spille Karthus bot, Lucian mid og Nocturne jungle, men det er nok Nocturne mid der som gir mest mening. Altså, du har kanskje ikke lyst til å spille Karthus inn i Kog'Maw. Det høres ut som en litt forverdelig matchup, spesielt med Barn her i en stund inn der, så... Ja... Range. I guess, yeah, det er vel ikke det beste Karthus. Jeg er vel mest glad i de som har litt kortere range. Jeg føler at det kan være fine, men ja. Med 10 sekunder igjen der, så er det sikkert. Og det er Neverlocker der som skal spille Nocturne inn i midlane, og det skal bli spennende å følge med på. Vel, Dacric. Ja, jeg vet ikke om det er beste matchupen inn i
Karma, men jeg guess det ikke han har lyst til å spille. Stridebreaker jo fortsatt veldig broken på denne patchen, så Nocturne kan jo kose seg likevel, for all del. Men ja, de picker det også litt som et svar på den Kog'Maw'en her, som ikke har så mye pil. Altså, han har Bard og han har Karma, probably, men det er fortsatt vanskelig å overleve. Nocturne har jo Spellskilde, du har Kartesulten på toppen. Galio også, som kan følge etter Nocturne-ulten, så honestly, en ganske nice kamp fra Bifrost. De kan dive inn, og de har Kartesulten som follow up, og de har Galio-ulten som follow up, så jeg liker det, egentlig. Jeg bare prøvde å høre med den andre danske kanalen for å sjekke om det over. Vi altså, fikk ikke vite om det var det der, eller? Nei, men i forhold til sånn som reglene står, så tror jeg det over. Yep. For det, nå fikk vi jo reglene, og så satt vi og leste litt på det, og så det eneste som litt forvirrende er sånn, det matchcore slash head-to-head. Handler jo hvis det bare er to participants som er likt, men i denne altså, hvis Absolve vinner, så er det jo tre som er likt, ikke sant? Og da teller roundscore først. Og da er det roundscore som både London og Bifrost vinner på. Og så da etter at roundscore er... altså, at da er Absolve ute, ikke sant? Og så er det, går de probably tilbake sånn på toppen av prioriteringslista, ikke sant? Og da er det head-to-head først. Så yep, da vinner Bifrost head-to-headen mot London. Så jeg er nok så sikker i min sak her nå. Jeg stoler på det der, Craig. Det høres ut som du har funnet ut av det. Men anyways, vi på vei inn i eventuelt den siste kampen vi skal se på. Og Neverlucky på Nocturne her. Tredje game mellom Bifrost og Absolved. Og Energy på en veldig defensiv champion her, men inn i Nocturne. Jeg har ikke sett Karma inn i den Nocturne her før, og det kan jo bli spennende å se hva som skjer mellom disse to spillerne her. Ja, jeg tror ikke laden blir så veldig spennende. Karmo kommer til å prøve å poke, og Nocturne kommer til å prøve å tåle poken. Og det er jo lengst forskjell. Keys er respektfull der, bare står og danser med kampen. Gidder ikke å kaste på noen hånd. Kaster han baklengst? Nei, han gjør ikke det. Han catcher den. Ja, det er... Det er actually... Nen. Honor til Keys der. Do you know if Keys is streaming the match? Jeg vet ikke om Keys er. Hmm? Nei, jeg bare sitter og leser chatten. Åja, oh, nei. Hvilken chat leser du? Hva sa du? Hvilken chat leser du? Jeg leser Ingram-chatten. Åja. Oh, ah. Ingram, ja. Akkurat. Jo, se på tide her. Person, invaden inn her. Oh, Episode. He was trying... Han prøvde å baite en beast nå. Åh, men se på Brulan! Må flashe! Et tydelig flash der fra supporten til Bifrost. Vi ser på topplane altså. Kampen vinner veldig fin flank her inn mot Keys. Får støden inn der. Autotax også. Dette er voldsomt hva han får i den level 1-traden her mot Keys. Og Energy bruker mye tid da, på denne waden her. Og da får Neverlucky samme type trade tilbake mot Energy. Som, og Energy mister opp en hele waven. Det er disgusting. Det er ikke bra. Energy gir opp en hele wave på den. Nei, det er... Jeg caller det fortsatt. Jeg fortsetter å calle det. Det er jo... De leker litt. Yes, det så ikke helt realistisk ut der. Se på invaden her da. Skuddet. Og ta med begge to på invadesene. Vær sin sikker. Ja. Det betyr jo at Absolve kan prøve å sette opp en dive her da, men jeg tror det er vanskelig å dive Galio. De har også exhaust, så jeg tror ikke de, selv om de har Udyr. Ja, Udyr, du ser at Udyr kommer tilbake og skal prøve å stoppe Tanu. Jeg lurer på hva Tanu gjør nå. Tanu kan enten velge å prøve å komme seg ut, men det er veldig risky. Jeg tror det tryggeste player for Tanu er å bare dø til Tarot her. Han burde bare løpe til Tarot nå. Skulle det ha ikke Ghost oppe da? Har han ikke noe spite der? Jeg tror Tanu får en exekut. Skuddet får litt XP for deathen siden han i range, men det er ikke noe mer over det, så jeg tror det var lurt at han... Det eneste som er kjipt for Tanu nå er at han ikke har så mange camps opp igjen, så... Han må velge hvor han skal gå nå. Det ser ut som han ender opp med å gå... Nei, han har bestemt seg. Det tror jeg er lurt. Han går for topside. Han vet at han ikke får gang god bot grab. Se på det flashet. Ja, det må flashe de fortsatt, men... Tanu vet at han ikke kan gå for bot grab, probably. Hvis du ser på lane staten bot, han har prio mid faktisk, men jeg tror fortsatt Karma er ganske mye mer useful etter moment enn Nocturne. Så han ender opp med å gå for
Krugs, da kan det ha at han faktisk mister krabba også. Så da kan det ha at det ikke lønte seg å gå for Krugs, for nå må han vente ganske lenge på Raptors. Actually, I guess Raptors og Grubb spawner cirka samtidig. Nemlucky skuter, sånn, kommer inn med ganken av Persen også. Der kommer tidligere flash fra Nemlucky. Goblin, Tanu. Tanu kan prøve å ganke da. Ser etter ganken, Chappen har vel... flash der! Dorts runde 1Q, 2Q. Ja, det er ganske trygg. Ja, men det betyr at denne krabben går over, og Tanu er ganske støkk her på level 3. Han må løpe til Raptors, men de kan skudde bare ta, så honestly, det invadet early har fungert veldig bra for Absolved å skudde, selv om energy mistet er veldig mye mid. Så Tanu blir ganske stark. Se her, junglerne. Møter hverandre litt grann. Fordi nå har Tanu bare to camps igjen, så selvfølgelig, skudde har jo en camp på hver side som ikke er det beste, men... Tanu må vente ganske lenge før Krug spawner igjen nå, og han har ikke noen sånn obvious ganks. I guess han kan prøve å gjøre noe mid, men det virker veldig forced. Han har egentlig ikke lyst til å starte dragen, det er en vinddrage, så den, han kan ikke tanke den dragen egentlig. Så han blir egentlig bare nødt til å backe, så må han løpe topp igjen og vente på Krugs, tror jeg. Eller så ser vi kanskje... Eller så nærmende HH er level 6 da. Yes, og... Han trenger en wave til, tror jeg, for etterløpet 6. Ganken inne på topplin, Keys, flash, stun inn der, treffer Keys, det får flashet ut der. Og Keys helt evetommen skudd under tørretet, dette er ikke helt bra der. First blood til Keys i topplin. Vi ser at Tanu starter dragen, kanskje han klarer det likevel. Jeg føler at den dragen, han har i hvert fall én smite. Han har bare én smite, jeg vet ikke om han klarer det. Ja, han får hjelp av HH, da går det. Men den vinddragen gjør mye skade alene, så han hadde ikke klart den med bare en smite, tror jeg. Det er litt nice også, for det er Drager og Herald, det er de eneste objektivene som har catch-up i XP fortsatt. Ingen av campsa har catch-up i XP lenger, så... Han får litt ekstra XP fra dragen der, siden han er behind. Yes, og to kills da, som har gått over til Keys der. Se på Brulan. Går en stun der inn på Persson. Energy mot Nevlucky. Har level 6 nå, Nevlucky, men... har ikke gjort så veldig med ham. HH vil nok få en base før han har lyst til å bruke ulten sin, tenker jeg. Vil gjerne kjøpe litt skolen før han vil bruke den. Til med lyst til å få en liten roam, eller se etter noen andre plays på kart. Så langt er det bare en... Ja, så vi kan kanskje også ha kartbesulten oppe, slik at de har dobbelt outplay buttons. Rea og... Brulan har jo flash her da. De kan prøve å bare flashe på Kog'Maw, og så bør han dø. Men da er HH nødt til å bli på klæret av midwave. Kanskje de bare... Honestly, hvis de bare hadde gitt midwave til Tanu her, slik at han catcher opp litt XP, og HH hadde gått bot, så føler jeg at det hadde vært noe. Uff, og se på invaden her da. Skud og energy. De er inne på invade mot botside, mens... Ja, det betyr at Keys er ganske langt oppe her. Men energy, hva er det du gjør? Jeg tror energy akkurat viste seg topp, ja. Du ser pingsa med en gang. Det... Merkelig med botlane her, fighting da. Du, som du sa, Brulan flasher inn her på Re, og de har lyst på kill over på den her Kog'Maw. Brulan med killet der får inn et kill. Og ser ut som Persson, og de prøver å komme seg vekk her, og Kog'Maw eksekuter, flasher vekk der Persson. Og turner den fighten, og Nevlucky på aim og bot inn der Persson. Jeg tror du kommer til å dø ganske fort her. Tid prøver å holde vision her, under tørretet. Og det er ikke, Nevlucky plukker opp det. Ja, det ble veldig lett, og selv om de hadde tre topside, så siden energy viser seg, så spiller Keys plutselig veldig mye mer trygt. Og blir ikke punish, da. Så... Ja, det meste går egentlig Bifrost i veien der. Det ser ut som den siste kampen her gjør at altså nå med Bifrost som får seg en, de får kills på flere medlemmer og Keys der med to kills også på den Narn der, med Ninja Tabis. Så er han ganske safe der, og det setter standard for resten av kampen. Se, fortsetter, har lyst til å chase ned der, men finner ingen. Bror han på roamen her da? Skal de swappe igjen for Herald? Da gir de Reie ganske mye free time bot, honestly. Nei, det ser ut som Tide fortsatt level bot, så... De bruker bare Brulan Trome. Brulan er ikke level 6 enda, så han må løpe helt ned til en bot hvis han skal klare å kovre Tide på diven.
De har heller ingen teleports. De har kartesulten da, men føler at ja, de ser Bruland mid her nå, så de kan prøve å denye litt CS-bot her hvis de vil. Tide tør ikke å steppe opp. Ja, han tør det nå. Der ja. Det ser ut som de rekker å cover han. Vi ser litt opp igjen her da. Kampen har ikke så gøy mot Keys. Kampen bare bruker ulten sin for å tåle litt mer skade fra den passivprokken til nå. Og Harold går over her til Bifrost. Yep. Nei, jeg vet ikke. De klarte å skjøtte ned Tanu early og fikk en 20 CS lead på Udyr, men det ble ikke så mye mer USA enn det. Fortsetter invade og deny camps, men jeg vet ikke. Det kommer ikke til å gjøre så mye for gamet. Nei, ikke... Ja, det er ganske stabilt nå, men... Du holder Karthus nevnt, og det er det du må gjøre når du spiller mot Karthus, men jeg tror ikke det gjør så mye mer enn det for game. Enda en flash forced ut der. Botlin, men ja, nei, det... Botlin engage der, da. Se, der kommer skuddet også inn. Bruland nå med aftershock her på Galeon. Prøver å overleve dobbelt taunt her, får han inn. Og fortsetter stønnen videre, og det er en dive som skal komme inn, men Nebuleki er også på plass her. Under tørrete, skuddet, fin utmøtt der fra Bard, passet ikke det tørrete, det skal ikke til damage, men skuddet får inn en kill her. Neste mål, Energy prøver å få inn noe mer her, og Nebuleki leter etter et kill, to kills, men skuddet sitter og venter. De har litt på diven her inn på botlin, og der kommer Regelsen, skuddet får stønnen inn der på Nebuleki, og tanker tørre, men det er skummelt altså. Og utmøtten dodges der, også av Nebuleki under botlin, og se på Tano her, de har lyst til å fighte videre, men Nebuleki og Energy, hvem vinner ut på trade? Der, får inn autotanken her, og det er altså bare en dubshot der som vinner ut på alle sider her, og har ikke gjort mye lenger på Carfus lenger, så... Ja. Den gjør vondt på Tano, at den ikke klarte å få kille på skuddet der, men det er ikke lett å treffe de kuene på en udyr. Nei. Han får mye mødspid fra passiven sin, og E og... ja. Men det er vondt, er det ikke vel? Yes, og det... Du føler at du bare mangler den ene kuen, men ja. Da ser det ut som at den ekstra campsene og det ekstra levelet på skuddet som de hadde denied for Karthus fikk litt å si allikevel. Skuddet ble for tanky, og de kunne gjøre det der. Ja. Åh, se da! Dette er IE-pitten for, altså smiten her da. Heldigvis med Reie kommer inn her. Tide er neste mål her, Nebuleki. Der kommer damage inn her. Og mye der! Mountain Drake går og Bruland, og neste mål her. Enda flere kills over til Absolve der. Dobbel kill til Reie. Ja, det blir litt fiest igjen, føler jeg. De startet ganske rolig og greit, og så plutselig kommer den diven som så klarer å utspille Bifrost på ganske klart. Tami tar en del damage her, nemlig ikke har ikke ultimate helt enda. Se på tørke da. Prøver å få den keys her har. Flash og ultimate tilgjengelig nå på Norrin. Og... ser ut som de har veldig lyst til å gå for dette her Absolve, men Bifrost her har ganske god kontroll på hva som skjer her. Ultimate fin der fra Keys, finner backlinen, og inn der veldig mye damage inn på ABC-en her. Er allerede død i fighten her. Tanu må flashe vekk her, og Keys ser etter energy i fighten her, og der kommer også Bruland. Og det blir nok flere kills her til Bifrost, enda flere over i lommen her. Og nevner ikke se etter en kills her, men det er nok midtøret som er neste fokus her. Har ultimate tilgjengelig på Bard, kan ståle litt her. Skute, tide. Oi, what? Jeg trodde tiden skulle bli stømt der, men så ikke ut som det... Han hadde vel ikke Bear Stance oppe da. Men ja, se hvor vanskelig det er å spille Kog'Maw mot Gnar som når du ikke har flash på Kog'Maw. Du spiller mot Gnar, du spiller mot mot Nocturne, du spiller mot Galio. Kog'Maw-picket var litt sånn for fun på slutten. Selv om du kan probably vinne lent, så... Du trenger noen som kan hjelpe deg, noen som kan speede deg opp, eller... selv om du har en Karma Bard, jeg vet ikke. Han er litt vel utsatt. Litt vel utsatt, og her er han, ja. Altså, Rea spilte bra på Tristana, men nå på Kog'Maw så ser det litt annerledes ut. Altså, uten noe mobility der, så blir det litt vanskeligere å spille. Ja. Det hadde jo vært nice for Bifrost å bare kunne vinne de siste gamene her, og føle at det var skikkelig klart og fortjent. Selvfølgelig, det er jo fortjent når de kommer videre. Men... det føles jo bedre å ende gruppespillet med en win. Hva er det Jampen driver med her? Tanu leter etter killen under tørret. Får det da, men det var så jo nesten litt... ja. Fortsetter å pushe overalt av Absolve der. Får inn tørret litt på botten nå, og mid ser ut til å være fokusere energi.
på Brula. Skude får kanskje en catch her inn på O da. Stopper den Persson, og derfor de stønner inn også på Galion. Brula der har ikke så mye over den flash over veggen. Her ute. Ja. Men i hvert fall det første gamet føltes jo ganske draft-cap ut. Det var litt disrespectful, og Epsal prøvde å bare egentlig snowballe game og stompe de sånn, men de klarte ikke å snowballe, og pumpen til Bifrost bare outskillet de så hardt, og at de bare kunne begynne å gruppe teamfightet, det ble for lett. Game 2 gidder jeg ikke å snakke så mye om. Men det gamet her igjen da, så ser du at poolsene til Bifrost er bare såpass mye enklere å bruke. Yes, og engaging på midlen der. Skude catcher ut også. Se på fighten begge sider av kartet her da. Og Skude kommer seg vekk her, og kill går over til energy også i midlen. Men Skude løper vekk fra tre personer. Champen ber om gitt litt hjelp her i toppen også, for Keys to levels opp her. Og fortsetter å pushe inn på tørret der. Veldig skummel for Jackson her. Og der går den inn, ultimate inn på top lane. Det et gratis kill, og Keys even i top lane. Nydelig. Ja da. Skuda er her da. Synes dette er litt skummelt da. Ikke løp inn der. Ja, det er ikke bult. Har ikke lyst til å gi over et kill. Reie går for Krakens Leier også her. Selvfølgelig han kommer til å gjøre mye skade, men jeg vet ikke, jeg føler kanskje Gale Force er et playet her når du ikke har så mye feel. Altså selvfølgelig du har shield fra Karma, og du har kanskje Bardulten hvis den er god, men den ekstra dashen tror jeg hadde gjort seg. Ekstra dashen fra Tine ser det, men da da mot Reie og damage over. Tror det er en død Kogba. Nydelig spilt der når Talen trykker på R, og det viser her også på Herald. De bruker Exhausten Detide, og ja. Han bruker Flash også da. Han enda at han kunne vunnet den uten kartesulten, men de spiller det 100% safe. Og det er også midlen tørrette, åpner opp kartet der for Bifrost. Akkurat for dragenspawner også, og det er Mountain Drake. Ikke den viktigste dragen for Bifrost her nå, men de kommer jo nærmere solen da, selvfølgelig. Veldig nice å denie Mountain mot Udyr, selvfølgelig. To pickers i busken der da, Energy plasserte den ganske lenge etter at Persson også bruker sin. Jax der blir spottet, Champen er ikke på en ned der, og det er 5 medlemmer av Bifrost. Kampen viser seg topp uten tempo. Dette er veldig bad her for Tolten med Barclays. De vet at dette er en gratis mulighet. Der chase inn Nebeløkken. Første mål er Skute da. Hele laget er inn på Skute. De har lyst på denne utgjøren her. Der får de et kill. To kills går over til Bifrost. Du ser hvor lett det er for Bifrost å spille teamfights der. Når de har denne diven med Nocturne ult og Galio ult. Og så har de Gnarl ulten i tillegget. Brula. Nesten så får Tolten inn der. Men Champen, det er tre medlemmer da. Dette er fortsatt en mulighet for å vinne fighten her for Absolved og se på damage med Keys der. Jeg tror ikke det er mulig lenger, for det er for mye damage som kommer ut av tide på to her. Bruland mister på litt, men det har ikke så mye å si. Artanus might, han er smite, så dragen går over, og det var tre kills. Totalt var det ikke? Var det fire kanskje? Fire, jeg husker ikke. Tre. Jeg tror det var tre totalt som går over, og dragen, så ja, det ser ut som Bifrost skal kunne ende det her med en win også, så det er jo nok. Og da kommer de med, føler seg selvsikre og godt fornøyde før Telia Masters sluttspillet. Når er det? Det er denne uka, er det ikke? Kanskje. Jeg husker ikke når det semien starter. Det står i de dokumentene i Google Sheets. Men nå må jeg se på Keys her da. Ekstremt fed, 150 CS og 502 her. I top lane. Ikke så veldig mange som kan matche han denne gangen her. Stairx fullført og ja. Neverlucky. Mulig det er fokus her nå da. Se på top lane. Kommer seg vekk. Ja. Det kommer forhåpentlig til å skje så mye nå. I mean, de har, Bifrost har alle engage toolsene sine oppe. Energy er ikke flash. Skude har jo obviously bare ghost. Tanu har snart hourglass da. De burde probably vente på den, men de kan gå for disse dype engagene med kartesulten på toppen. De burde probably vente på kartes level 11. Men jeg føler at de vinner de fleste fighter nå. Reie har flash da til å komme seg ut av det først, men ja.
tror de bare outskiller egentlig, siden Jax aldri kommer til å ta igjen Gnar det gamet. Nei, og skudd der, selv om han hadde CS-liten og har fortsatt 20 CS over, over det faktisk, men veldig lite de får gjort der, Absolved, og det ikke med energy, prøver å hjelpe skuddet litt grann her, men chasen inn på botlane og Bifrost, de har lyst til Punisher. Her, midler, se på Nevelyki, og det er Rehe allerede død. Flash er fra Jamp-sjampen også, prøver å finne flere ting, men Brula kommer inn, de er tonten inn, og det er enda et kill over til Bifrost. Og ganske snowball-game dette her. Du ser at Rehe velger å ikke flashe der, for det, han tror han er død uansett, og det er en god beslutning. Det er honestly noe av det du ser ofte på Rehe, at han vet når han kan spare flashen sin. Probably kommer det ikke til å gjøre så mye, og selv om han overlever der, så er flashen hans verdt så mye, så det er really nice å se AD carries. Men ja, kampen prøver å...